Fan, det så mye vi må innom her, at det hvor nesten å begynne. Altså, men hva det folk spør om når de møter da? Det skal sies at jeg ikke møter så veldig mange sivile. Jeg har vært i krigen i fronten i stort sett hele tiden i 3 år. Og når jeg da hjemme i Norge, så det jobb, og så rekker jeg å møte nærmeste familie i et par dager kanskje, og så går det 18 måneder til neste gang. Sånn at jeg møter veldig få sivile. Så hva spørsmål de har, det vet jeg faktisk ikke. Men med presse så det jo mer da, hva dagens situasjon i frontlinja? Hva tenker du om fremtiden? Hvordan vil denne krigen ende? Ja, ikke sant? Ja, hva spør familien din om det? Ingenting. Ikke? Ingenting. Vil ikke vite? Kanskje både også, at de ikke vil vite, og at jeg ikke vil de skal vite. Det hjelper ikke dem, det hjelper ikke meg. Det blir jo bare belastning og unødvendig stress for dem i en situasjon de likevel ikke kan gjøre noe med. Det bedre at de bare lever sitt liv da. Og for meg så blir det også bare irritasjon og ekstra belastning hvis jeg skal høre på folk som bekymret og hyler og skriker og roper. Sånn at det bedre bare la det være. Hva sa familien din når du sa det, jeg skal til Ukraina? De visste ikke det. Visste ikke det? Nei. Jeg sa det til søsteren min, til broren min, og de sa bare at de skjønner meg og jeg ikke overrasket. Og utenom det så var det et bevisst valg å ikke si til noen andre, for jeg visste at det blir bare unødvendig kjas for meg, og ikke var det poeng å si noe heller. Sånn at de fikk vite det med et uheld da en dust i USA prøvde å påstå at han var meg og mitt team og fundraisa $4 millioner i mitt navn og var ikke måte på. Så jeg måtte da, det ble offentliggjort at jeg var i Ukraina, og de fikk se det i VG. Fy faen. Ja, det var litt uheldig. Og da måtte du brannslokke mens du var der borte da? Eller? Ja. Fy faen. Det var kjedelig. Det var noen telefoner. Hva sa foreldre da? De var ikke overrasket, det var ikke det. De hadde egentlig forventet at jeg kom til å være der. Oi, de kjente datteren seg. De vant til at jeg borte uansett. Ja. Så for dem så det mer, i årene som har vært, så får jeg en melding av mora mi for eksempel, du i Paris? Fordi en bombe smalt i Paris, og så sier jeg nei. Så de vant til at jeg borte, det var ikke noe nytt, og de var egentlig veldig forberedt på at jeg kom til å være i Ukraina når jeg så utviklingen der. Men at de likte det skal jeg jo ikke påstå. Det gjorde de helt klart ikke. Men de likte ikke at det var på sjøen heller, så den saken grei. Hvis du kunne velge, så ville jeg gjerne holdt deg på sjøen, tror jeg. Eller ingen av delene, ja. Men var det også sånn, det jo litt morsomt, du var jo, vi må jo gå gjennom hele bakgrunnen, jeg har lyst til å vite alt. Da må du sitte noen dager. Men hvor gammel var du? For du bestemte deg, eller ble du bare til at du ble fisker? For det det var ikke en plan. Det var overhodet ikke plan. Planen var alltid å være i krig en eller annen gang, men jeg trodde da det kom til å være Midtøsten. Så fra jeg var 6 år gammel så var jeg forberedt på det. Men plutselig så havnet jeg på sjøen en dag da, fordi søskenbarnet mitt spurte om jeg ville være med. Og så innså jeg at oi, det her var en skikkelig drittjobb. Det var helt pyton. Alt gjorde ondt, og det var drittvær, og det var hagl i trynet, og det var farlig, og lange dager, og ingen do, og ingen varme, og ingen mat, og ukomfortabelt. Og jeg elsket det. Det var fantastisk utfordrende, og ingen dag var lik, og du hadde frihet, og du hadde frisk luft, og spekkhoggere, og nordlys, og det var en jobb som betyr noe, for du må hele tiden mestre, både fysisk og mentalt, så må du hele tiden mestre og utfordre deg selv, og presse deg selv litt lengre. Så det var en meningsfullt jobb da, følte jeg. Så jeg ble der i 10 år. Steike, men altså, tok du med deg noe derfra inn på en måte, som du har merket at du har fått fordeler av senere? Altså, som har definitivt, i krigen i hvert fall. Ja. For det første så har du mental verktøykasse da, med deg. Både når det kommer til risiko og fare og utfordringer og lite komfort og hardt arbeid. Og det i tillegg da til at jeg vokste opp i Finnmark, i Villmark som lekeplass, så var det ikke en veldig stor utfordring for meg å være fast i en bunker i uka uten toalett og varme. Det var noe jeg veldig vant til. Sånn at jeg har hatt mange goder, både det å vokse opp i Finnmark og jobbe på sjøen og være i krig eller i militæret da i Ukraina. Så du vokser av motstand, du? Altså du vokser av å få juling av natur? Altså jeg liker resultater. Jeg liker framdrift. Jeg liker å måtte jobbe for ting. Jeg liker å nå nye mål.
Så du sa at du var 6 år gammel, så hadde du bestemt deg, eller du visste at du skulle til Midtøsten? Ja, fordi vi hadde en familielege som jobbet i Leger uten grenser. Han har skrevet krigskirurgibok og sånne ting. Og han så på meg i en alder av 6. Mora mi jobber i helsevesenet, hun også. Og sa at jeg kom til en dag ta over hans legacy. Og jeg satt og hørte på hans historier fra Midtøsten og krig, og så på at han farget skjegget og håret brun, så han skulle skli inn i mengden. Og syntes det var kjempespennende. Så jeg tenkte jo da at jeg kom til å jobbe som lege i krig i Midtøsten. Men jeg havnet i militæret i Ukraina i stedet for, etter 10 år på sjøen og litt politikk og litt diverse. Sånn at, men jeg havnet i krig da, men ikke den krigen jeg trodde. Men hva var det noe med krig, konflikt, altså det høyeste konfliktnivået for menneskeheten som var et eller annet appellerende der? Som lokket deg på en måte? Nei, altså jeg har alltid en interesse for det. Fra jeg var liten så har skoleprosjekt var å intervjue de eldre i bygda som opplevde krigen i Finnmark. Noen var krigsfange, noen var soldater i Narvikfjellet, noen ble evakuert, bestefaren min blant annet. Bestefaren min møtte jo bestemora mi da han ble evakuert i Trøndelag. Og hun kom opp til Finnmark til et fremmed nedbrent land, et fremmed språk og alt. Og jeg er da i samme båt nå, i Ukraina. Mens andre for på julefest, så var jeg og vandret på Narvikfjellet og så på sunkne fly og skip og bunkere og museum og syntes det var kjempespennende. Alltid hadde en ekstrem respekt og beundring for soldater i kamp, rett og slett. Det er stor forskjell på fredsmilitære og krigsmilitære. På militærpersonell med combat experience, de som ikke har det. Og de som har opplevd krig, de som har vært i krig, og combat deployments i Midtøsten, har alltid fascinert meg på en... Altså det er ikke mange jeg kan si at jeg beundrer og har respekt for, men jeg har virkelig respekt for dem. Er det dette litt sånn soul in the game, at de bærer sin egen risiko, at de... Altså det er jo ingenting mer, du kan ikke offre mer. Du kan ikke gjøre noe som er mer uegoistisk da. Du blir trent opp og brukt som et våpen. Alt du er et våpen. Og du offrer alt. Du og dine brødre da. Ved siden av deg. Hvem andre springer inn i kuler og bomberegn? Med vilje. Ikke bare frivillig, men med vilje. Du blir skutt på, du blir bomba, og du blir kastet granater etter. Og mye død og elendige som hører med, og du gjør det for sivile, for frihet, for demokrati, for det større bildet. Og det er ingenting annet i denne verden jeg kan tenke meg at du kan gjøre som er større enn det. Og andre verdenskrig da, spesielt når jeg vokste opp i Finnmark med så mye krig rett og slett som det var der. For i sør var det motstand, i nord var det krig. Og vi har vokst opp med å leke i skyttegraver og med ruiner og rester og bunkere og piggtråd rundt oss. Og hørt historier om det foreign fighter som var hjelp oss den gang da. Så jeg har alltid følt at vi er skyldige dem det. Og da når døra åpnet seg til Ukraina, så følte jeg at det var det eneste rett å gjøre. Det var ikke noe tvil eller noe å tenke på, det var bare å dra. Og det har aldri, til tross for all driten som har skjedd, så har det aldri føltes feil. Aldri? Aldri, ikke et sekund. Selv om på en måte i mest håpløse øyeblikk hvor liksom... Aldri. Nei. Det har alltid føltes... Så du hører de fleste, de sier at de kjeder seg og deprimert, og de sitter og dagdrømmer og kan lyst til å gjøre, de bruker filmer og reality-serier for å se på folk som reiser jorda rundt, eller fer på eventyr, de lever seg inn i andre sine ting da, og så har de helt en følelse av at de mangler noe som ikke stemmer, det er noe som gjør dem ulykkelige, de vet ikke helt hvordan de skal klare å finne det de leter etter. Jeg har ikke den. Fra den dagen jeg dro til Ukraina, så har alt føltes på plass. Så det har aldri vært et tvil om at det var rett for meg å gjøre, at det der alltid skulle være. Så du følte ikke alt var på plass før du dro til Ukraina? Nei. Det var alltid noe som manglet. Så jeg reiste jorda rundt, og jeg har opplevd mye og møtt mange, men det var ikke før jeg dro til Ukraina at alt bare føltes på plass. Det er viktig å gjøre en distinksjon på at det du da så for deg, tenkte på, og dette skal jeg gjøre, var det et helseperspektiv? At tenkte du på at du skulle være soldat, og du skulle være i strid, skyte, drepe, eller skulle du hjelpe? Jeg tenkte ikke på det egentlig. Jeg hadde bare en ekstrem interesse for
militæret i krig, og respekt for dem som gjorde det. Jeg hadde ingen direkte plan eller mål eller mening med det, men interessen har alltid vært der og fulgt meg. Og når jeg da dro til Ukraina, så var alle brikker falt på plass. Og det fra dag 1, fra første dag du kom der? Selv fra første dag. Jeg må bare si, vi må name-droppe den podcasten med dine fellow finnmarkinger. Hva het Dårlige Venner podcast? Ja. De holdt på en stund, jævlig bra, var bra duo. Dritbra podcast, du var med i 2023, Ja. tror jeg det var. Så det er nesten 3 timer lang. Det må bare folk høre. Altså. Jeg har stjert litt derfra og prøvd å få... du har jo glemt mye av det du snakket om der, kanskje? Ja, så jeg har et par hjerneskader siden da, så jeg husker ikke så mye av det. Det kommer vi også til. Men det var en jævlig bra podcast, og da snakket dere jo mye om... Vi kan jo ta bakgrunnen din først, da. Så kommer vi til alt... Vi kan prøve å liksom gå oppover en slags kronologisk linje her, og så tar vi masse deilige digresjoner underveis, og så... Men... Dere snakket veldig, og det var en veldig bra startsegment av podcasten, fordi dere vokste, jeg vet ikke om det var du eller noen andre som sa at dere vokste opp på et slags andre verdenskrigsmuseum i Finnmark. Og det er jo en sånn historie som, jeg vil kanskje si alt liksom sør for Polarsirkelen er farget av sin krigshistorie med alt av norske krigsfilmer som handler veldig mye om Oslo, okkupasjonen, kongen og den biten der, men alt som foregår i Finnmark var jo det var 2 veldig forskjellige, sånn som du egentlig sa før vi begynte, at det var en i sør var det okkupert og i nord var det krig. Ja, altså hele Finnmark fylke ble brent ned. Alt. Det var 5 bygninger som stod igjen. Til og med husdyrene stod i brann. Båtene var brent ned, alt. Narvik, Kirkenes, alt var jo i krig. Kirkenes var jo bombet dritten ut av russerne, vel å merke. Sivile mål ble truffet, sykehus ble truffet. Det er ingen som prater om det. Slaget Narvik. Hva mener du med at det er ingen som prater om det? Har du lest om det på skolen? Nei. Ikke vi heller. Så... Og det at russerne sto for veldig mye av... Alt som skjedde i andre verdenskrig, altså at Nord-Norge var i krig, det er ikke nevnt. Alle motstandskampene og opprøret i sør er nevnt alle veier, lagd filmer og bøker ut av. Men at det faktisk var ren krig i nord er ikke nevnt. Så det slaget i Narvik har kommet ut nå med tanke på en film. Men det er 2 år siden nå. Og det er 80 år siden krigen. Så vi har vokst opp da både med alt av rester rundt oss. Vi hadde bunkere, vi har hjelmer, vi har skuddrester, vi har piggtråd, vi har flyrester, sunkne skip. Alt det som vi kan se rundt oss. Men i tillegg så har vi også en veldig levende fortellertradisjon. Så vi vokste opp da med å tro at krigen var i fjor, fordi det hørtes sånn ut. Fra alle fortellinger fra de eldre. Og da har den nok en helt annen respekt for det. Men også fordi vi visste... Altså vi har jo ingen hus som er eldre enn 1945. Det er jo ingen museumsgjenstander vi kan finne. Alt ble jo brent ned. Så i tillegg så var det mange som ble torturert og drept, og det er mange som opplevde mye fælt under krigen, det er mange som husker evakuering. Det er mange som husker hvordan det var å komme hjem til et nedbrent fylke og måtte bygge opp alt fra rekved, bo i sjå. Bestemora mi blant annet, som kom 20 år gammel fra Trondheim og til et nedbrent fylke, værhardt, folk pratet samisk, giftet seg i en brudekjole som hadde sydd av en tysk fallskjermduk de fant i fjæra. Det er jo sånne ting som folk i sør ikke kan se for seg, for det var ikke krig i sør. Så det er en viktig, vesentlig forskjell, men også det med at vi har vokst opp med Russland som grense. Den problemstillingen har ikke Sør-Norge. Mens vi da har vokst opp med dem som nabo, grense, på den inntil veldig nylig eneste NATO-grensa. Land, vann og luft. Og det har også hatt mye å si. Sånn at vi har vokst opp i 2 forskjellige land på veldig mange måter, nord og sør. Både vær og klima og kultur, men også krigshistorie. Og nabo. Og dette her var veldig interessant. Dette visste ikke jeg, at den historien er jo en del, men også det som den russiske altså du forklarer at dere vokste opp, så var det masse russisk kultur inn i selve oppveksten, gjennom mat, dans, sang,
leker, og som hvordan spilte dette her inn så lenge etter andre verdenskrig? Nei, altså, når vi var små, så syntes vi det var kjempeartig. Å fære og springe i fjellet og leke krig, og evakuere skadde, og reconnaissance, og gjemme oss for hverandre så vi ikke ble tatt, og overnatte i telt, ha bål. Det var kjempespennende for oss, i stedet for å sitte inne med en skolepult. Par år siden så satt jeg og søsteren min, for du tenker ikke om, det er bare sånne ting du gjør, du er så vant til det. Så fant jeg og søsteren min at vi skulle søke på YouTube sangen Vi alle kan, helhjertet utenat. For de sang den hver dag. Alle vennene våre også, hvis vi bare begynner på første tone, så kommer alle til å stemme i. Og vi ser at det er Katusha da, som er Russlands nasjonale krigssang. Det er jo ikke i norsk pensum, det. Hvordan havner det i... Vi hadde russiske lærere, vi. Vi hadde russiske lærere, så vi var i skogen og plukket sopp. Det var russisk språk, russisk dans, russisk sang. Vi kan den nasjonale krigssangen utenat, helhjertet. Ja, det var mye som ikke er i pensum i norske skole. Så den norske skoleplan, for å si det sånn. Og vi synes jo bare det var ekstra krydder i hverdagen, kanskje, men når man blir eldre da, og lærer om indoktrinering og militærstrategi, og med tanke på vår plassering i landet, så er det jo ikke så kult lenger. Da føler jeg litt lurt, rett og slett. Men er dette her noe som russerne, altså er dette tilfeldige russere som har flyttet til Finnmark og bare blitt lærere, eller er dette som et større strategisk... Man kan jo spørre seg, men det er akkurat det de har gjort i hele det de kaller for Donbass. Da har de flyttet inn familier og kjøpt opp bedrifter, og mer blitt en russisk tilværelse på lik linje med Kirkenes, som har russiske gatenavn, og russisk medie, de har egen russisk avis, og det som er... I Kirkenes? I Kirkenes, ja. I Øst-Finnmark så har de russiske gatenavn. I alle dager. Ja, masse russiske familier, masse russiske bedrifter, og det er også en strategi som gjorde at de i Øst-Ukraina så lett kunne få overtaket når de da hadde vandret inn over grensa, for da har du mange russere som stemmer ja. Yes, det visste jeg ikke. Altså, men for å ta Norge først, da, hvor mange russere er det som bor i Finnmark? Det vet jeg ikke, men det er mange. Det er mange nok til at det er russiske gatenavn. Hvordan har det skjedd? Ja, hvordan har det skjedd i Norge? Er det lov? Også med sånne russiske, med sånne disse symbolene og bokstavene. I starten av krigen så gikk Russland ut og skulle nekte den avisa i Norge å nevne noe om krigen i hele tatt. Russiske aviser som er i Kirkenes. De fikk forbud av Putin å nevne krigen. Dette er jo helt vilt. Det er ganske merkelig, spør du meg da. Men folk er så naiv. De bare, ja, men det er bare naboen vår, de har jo ikke bare kommet hit for å bo, for å ha et bedre liv. Men forholdet, nå mimrer jeg tilbake til en episode med utenriksminister Espen Barth Eide her, og flere andre også, som at Russland, jeg husker ikke helt som sa det, jeg tror kanskje ikke var Barth Eide, men at Russland og Norge har historisk sett hatt et veldig godt samarbeid. Altså Svalbard, Finnmark, handelsavtale, fisking, I don't know. Men, sier de det samme om det gode samarbeidet med fiske og Svalbard nå? Ikke sant? Men så, hva tenker du om det når du hører den påstanden der da? Vi vokste opp med å få høre at Russland var vår eneste venn og nabo, og husk på det at hvis det blir krig, så er de eneste som kan redde oss igjen. For det er de som redde oss under andre verdenskrig. Det vokste vi opp med å tro, og det er jo ikke tilfellet. Og det såkalte vennskapet som har vært, de spilte mye på det at de vandret inn andre verdenskrig. Sannheten er at de drev og bombet dritten ut av Kirkenes og sivile mål, og torturerte sivile og voldtok, og samme som gjorde i Ukraina. Det er sannheten. Nordmenn? Ja. Mens Norge var okkupert av selvfølgelig når de kom og frigjorde oss fra nazistene. De aller fleste historier jeg har hørt fra sivilbefolkningen i Finnmark fra andre verdenskrig er at tyskerne var egentlig ikke så fæle. De ga ungene godteri, og selvfølgelig var det noen hendelser, ja, men de var egentlig ikke så fæle. Det var ikke før russerne kom at sivilbefolkningen fikk det fælt. Så det er den historien du har fått høre av? De fleste sivile fra andre verdenskrig, ja. Russland er Russland, uansett hvilket land. Om det er Norge, Finland, Litauen, Polen eller Ukraina, så de er den samme. Det er den samme kultur, det er samme kommunismen og den samme lederen
kan man si. Så de endrer seg ikke bare for de med norske grenser. Det akkurat det samme Russland vi snakker om. Og de har vært sånn i mange, mange, mange generasjoner. De har en veldig merkelig kultur. Det er mye mangel på moral der. Mye mangel på moral, og det ser man også hvordan de behandler krigsfanger, kontra hva vi gjør. Og det har jeg faktisk et punkt der nede også, for du forteller jo det i denne podcasten, men ja, det å bli krigsfang i Russland, altså der må vi heller... Da vil vi heller dø. Ja, du vil heller være død. Ja, da vil man heller dø. Og det kan jeg med hånden på hjertet si, at uansett hvor mange krigsfanger vi har hatt, og hvor mye du enn hater dem, og du har akkurat sett på at de dreper vennene dine, jeg har aldri sett noen, hverken meg selv eller noen av mine ukrainske eller vestlige, behandle dem fælt. Når de da har lagt fra seg våpenet, gitt opp og blitt en fange og kneblet, de får vann, de får pleie hvis de har sår. Vi gir dem til og med sigaretter, de trenger ikke det. Det er ikke nødvendig for dem å leve. Men vi gir det til dem, det er ingen som sier et ord. Men de får vann, de får en sigarett, og så venter på at de plukker opp. Men dem, der blir du først torturert, og så blir du drept. Og det er ingen annen utvei. Og så skal de i tillegg publisere det da. Så for eksempel når de da tar en av våre til fange og halshøger han, setter hodet opp på en bil og sender dronebildet til oss av det. Hva er vitsen? Publiserer det på nett så familien kan se. Hva er vitsen med det? Men det er sånn de er. Dette er ting som du har sett, og dette har skjedd? Det her har skjedd. Det er samme som at alle kunne se på nett han som ble kastrert da med en tapetkniv og slept etter en bil, eller alle hodene som er satt på gjerdet. Det er sånne ting som skjer. Og det skjer ikke bare med militærpersonell, det skjer med sivile i de okkuperte områdene, hvor de har egne torturkjellere, og så står resten av sivilbefolkningen og ser på at de blir dumpet i elva. Så det er sånne ting som skjer. Men hva tenker du så dypt at dette her er liksom, slik er russere, dette er kulturen, eller at dette er demoralisering? Det er deres kultur. Det er sånn de er. De blir lært opp til det. Så det er deres mentalitet i deres kultur. Og de er vokst opp da med at det finnes ingen frihet. Ikke sant? Hvis du sier noe imot Putin eller sier noe imot regjeringen, så blir du torturert og drept. Og er du i militæret, så hvis du overgir deg eller prøver å snu tilbake, så blir du torturert og drept. Hvis ikke du går og torturerer og dreper fienden, så blir du torturert og drept. Så det ligger i deres kultur og mentalitet. Rett og slett, de er ufyselige. De har ingen moral. Og det er så mye spionasje og så mye drit som foregår. Som da naive nordmenn bare, ja, men de er jo naboer, de er jo bare her for å leve et bedre liv. Han er jo bare professor for å ha en bedre jobb på universitetet. De er jo bare her for å bygge opp samfunnet med en fiskeribedrift. De er ikke det. De aller fleste russerne er her for en grunn som jobber for sin egen regjering, ikke for å være her for et bedre liv. Men å slå seg ned med familie og bedrift er en strategi, på lik linje som indoktrinering i skoler. Hvor langt tenker du de har kommet med dette her i Norge, da, sånn med tanke på Finnmark, Svalbard, Oslo? Langt. Dette bygger seg opp over flere generasjoner. De bruker flere tiår på det, på lik linje med at kineserne gjør det i USA. Så det her er en sånn langdrag i sånn kreft. Det utvikler seg så sakte og så passivt at folk ikke merker det, for det er for sent. Og det er det som skjedde i Donbass i Ukraina. De slapp unna med å kidnappe flere 10 000 av ukrainerne, sende dem til Siberia, og så bare frakte inn russere, slå dem ned i hele det som nå er østfronten. For da når de tråkket over grensa, så var det nok russere til at de kunne få flertall. Så det er en sånn saktegående indoktrinering som pågår, og det har de gjort i Norge i masse år. Og det er nok alle, i hvert fall i sikkerhetstjeneste og militærtjeneste, er nok veldig klar over hvor plagsomme de er, spesielt i nord. Så i Øst-Ukraina så har de da altså vannet ut befolkningen, tatt siden når da? Siden helt 2000-tallet, siden 2014? Siden før 2014. Det her var over flere tiår. For at man skal få det til. Det er ikke noe som skjer over natta. Men det skjer også over natta. Nå i krigen for eksempel, så stjal de jo flere 10 000 av unger. 10 000 av unger? Ja, alle vet det. Det har vært i avisa. De bare rett og slett tok flere 1000 unger på en buss, sendte dem til Russland på indoktrineringscamp. Og foreldre prøver å kjempe for å få dem tilbake igjen. Det har vært i avisa, men ingenting skjer. Det er ingen straff, det er ingen konsekvenser, ingenting. Men har du snakket med noen, har du tatt noen russere til fange som du har snakket med, sett i øynene, diskutert med? Jeg har ingenting å si til dem. Jeg har ingen interesse av å prate med en russer. Det er ingenting å si. Hva med de soldatene som er det diskusjoner, debatter, er det typ, altså,
Er det noe som helst kommunikasjon mellom soldatene når man tar russiske fanger? Nei, det på et høyere nivå. Det ikke vår jobb å avhøre dem. Men når man da sitter og venter på at de skal bli hentet, ingenting å si. Det ingenting de kan si til meg som interesse av å høre, for jeg vet hva de Jeg vet hvor de kommer ifra. Jeg vet hva kultur de jeg har sett hvordan de Så jeg har ingen interesse av å ha spørsmål og svar med dem. Dette her, det som jeg har hørt, det flere som typesikkert som ikke kjenner til Russland og Ukraina i hele tatt. Og det var vel et spørsmål også du hadde i den podcasten nevnt her i sted, med at mange snakker jo om at liksom, det brødre som slåss mot brødre, men det tenker ikke du, det ikke tilfellet her. Er det samme folket bare med... Altså, Russland har vært veldig på det med å kalle det for at de brødre, de naboer. Men når har de vært det? Hvis man vet noe om historien til Ukraina og Russland, når har de vært det? Det har vært krig og elendighet i over 100 år, for det her ikke det første som skjer. 2014 ikke det første som skjer med Crimea. Man må huske på at Russland sultestreiket flere tusen ukrainere. Når de kom inn og sa at alle åkrene våre, alle bønder jobber for oss, ingen har lov å ta korn, og ingen har lov å ta mat. Det var masse tusen og sulta ihjel, rett og slett, for 80-100 år siden. Andre verdenskrig var ikke bedre for dem. Og etter det så de klarte å bryte seg ut av Sovjetunionen for 30 år siden. Og så kommer 2014 med Crimea, som nå da 11 år siden. Og så kommer den krigen her for 3 år siden. Når har de vært brødre? De har ikke det. Det bare en ting russerne har lyst til å si for at vi skal tro at det samme som de sier med Norge da. Vennskapet vårt og nabolaget og alt mulig rart. Man kan påstå mye rart, men det har ikke vært tilfellet. Er det noen du kjenner navnet på, altså med soldater, noen i din tropp som har blitt tatt til fange av russerne? Som har... Jeg vet om flere som blir tatt til fange, men jeg vet ikke om de lever eller dør. Nei. For jeg har ikke sett dem igjen. Sikkert ikke i livet, tenker jeg. Er det noe som har kommet ut av det? Hvor er det historien, altså er det noen som, hvordan kjenner man til historiene fra den motsatte siden hvis... Alle de som faktisk har kommet tilbake igjen. Nå for eksempel det jo 1000 stykker som har kommet ut. For en måned siden noe sånn, så var det mye oppslag om journalisten som var tatt i fange, og kroppen kom nå først et år senere noe sånt tilbake, og da hadde de fjernet øynene og organer, alt mulig rart som kunne fjerne bevis på tortur. Men de som har vært i fangenskap og kommet tilbake, forteller jo alle det samme. Og i tillegg så har både min ektemann og mange andre levd under okkupasjon, og sett torturering og drap av sivile med sine egne øyne. Sånn at vi har mange som har sett førstehånd da, hva de gjør. Og vi selv har sett hva de gjør, de militære, med sivile også. Så de driter i om det er en 10 år gammel jente eller 6 år gammel mann. De driter om du er uniform eller våpen, det spiller ingen rolle. De driver jo nå dronelek med sivile i Kherson, hvor de jakter. De legger ut på nett også og kaller det for en lek. Hvor de jakter på sivile med droner, dreper gamle damer som står for postkontoret, små unger i en buss, en gammel mann som går tur med hunden sin. Bare for å ha det artig. Og legger det ut? Altså, de legger det ut og sier at det er en lek. Hvor ligger det her ting? På Telegram. X og sånn? På Telegram? Ja. Er det der liksom... Ja, og de legger det ut uten noen konsekvenser. Det finnes ingen konsekvenser, og de har skjønt det. De har kunnet gjøre hva de vil i denne krigen i 3 år, og bryte alt som heter krigsregler, krigslover, Geneva-konvensjon, alt det er bare dritt i det, for de har ikke fått noen konsekvenser. De har stjålet unger, de har torturert sivile, de har begått alle krigsforbrytelser, de har torturert militære krigsfanger, de har bombet sivile mål, de har gjort alt de kan gjøre galt, og ingen konsekvenser. Så hvorfor skal de bry seg? Så de har blitt så dristige nå at de legger det ut på nett helt åpent, og kaller det for en lek, hvor de viser da at de jakter på sivile og dreper dem med vilje. Hvor mye, altså for jeg er ikke på Telegram, jeg har ikke vært og sett noe av det, men altså, jeg har sett det dukke opp en del ting på X. Det er vanskelig å si hva som er verifiserbart og ikke, men altså, er det, jeg har jo sett videoer av russere som henretter ukrainske soldater, hvis man skal tro på materialet, som en etter en, at de blir kalt fram, en etter en smeller det, og legger det ut der, tenker sånn, det er vanskelig for hvilken som helst sivil rundt omkring meg som sitter på et trygt sted og ser det, så bare sånn, er dette virkelig, er dette sant? Det er virkelig. Men sant, vi sitter nå, i Norge sitter man og er vant til å se ting med demokratiske øyne. Man husker på at dette er ikke demokratiske land. Det er et sovjetland og et post-sovjetland.
Demokratinivået i Ukraina var kanskje så vidt på 30%. Sånn at man sitter her da og prøver å sette seg inn i en kultur man ikke kjenner til. Og russerne, de har allerede sett at de kan slippe unna med hva som helst i den krigen her, så hvorfor skal de bry seg? Har du flere som jeg har snakket med, altså bare har du sett andre nasjonaliteter, har du sett andre etniske grupper eller nasjonaliteter slåss på russisk side som dere har tatt til fange eller drept? Nei. Nei, bare russere? Ikke noen kinesere, ikke noe Nei, vi vet det var noen nordkoreanere for en stund tilbake som ble tatt i fange da, og som var og kjempet for dem, men det spiller ingen rolle for oss. Så må vi huske på hvor mange vestlige og søramerikanere vi har. Vi har jo flere tusen søramerikanere. Sånn at om de tar inn 2000 fra Nordkorea, ok, det utgjør egentlig ingen forskjell. Ok, la oss hoppe tilbake til Finnmark, da, til oppveksten, som var sånn, hvor dere snakket egentlig sånn at dere lekte jo i gamle bunkere, altså det finnes jo over hele landet selvfølgelig, men at det er jo, i og med sånn som dere forklarte og lagde bilder av det, så var det mye mer både sånn landskapet, ting som henger igjen fra krigen, at dere vokste jo opp i krigs, ikke bare liksom krigsruiner, men også materiell, som du sa da, og liksom med denne russiske disse tingene med kulturen som bare ser vi inn i barneoppdragelsen og sånn også, men hvor stor del kan du huske at liksom utflukter, ting, landskapet rundt var preget av andre verdenskrig der du vokste opp da? Altså, lærerne synes det var kjempefestlig å ha oss til å overnatte i telt ute i skogen i mørket på høsten ved siden av tyske graver fra andre verdenskrig, og så at de fortalte spøkelsehistorier til oss. Vi var jo så mørkeredd at det var bare drit i det, sant? Alle tror på spøkelser. Vi tror sånn på spøkelser at det er helt vilt. Så en gravlund? Den var rett ved siden av teltet vårt, ute i skogen i mørket på høsten, og så hadde de et bål der, og de sitter og forteller spøkelsehistorier, og ene læreren var faktisk fra Romania og fortalte om Dracula i tillegg. Vi var jo bare, det var jo bare pisse oss ut. Det synes de var artig da. Det var vår uteskole. For det finnes jo masse graver i skogen fra andre verdenskrig. Og så hadde man en hule da, som har vært et feltsykehus, hvor noe rester ut av en seng og noe krigsmateriale. Vi ble jo litt tynt, kan man si. Så sykt. Og så hadde dere sånn teaterstykke på skolen og sånt, og hvor dere hadde rekvisittene klare, liksom? Jeg tenkte at de gjorde det. Og nå først tenker jeg, hvor fikk de tak i den genuine nazi-uniformen som jeg hadde på meg, for jeg skulle være en tysk general. Så jeg hadde en rifle, og jeg hadde en legitim nazi-uniform på, hvor jeg da gikk med mine tyske soldater på scenen foran alle i bygda, alle de eldre og krigsveteranene var der. Og den ene russeren vi hadde i klassen måtte være russisk krigsfange med potetstri på fotene, hvor vi bare spente han rundt på scenen, og foreldrene hadde så på. Og tenkte, hvem som har godkjent det her? Hva slags lærere og foreldre har sagt, ja, det her var lurt. Det her er etisk riktig. Men det gjorde vi. Vi synes det var kjempeartig. Må du så filme det, eller ligger det på sånn Hi8-tape et eller annet sted? Tenk hvis TikTok hadde funnet på den tida. Å, fy faen. Det var før Facebook og smarttelefoner. Men nå tenker vi jo da, hvordan gikk det an? I dag hadde det aldri gått. Hvorfor forordner seg de som hører på, når er du født? Jeg er født i 86. Ja, ok, så dette er 90... Det var tidlig 90-tallet. Tidlig 90-tallet, ja. Sånn at det var før internett var en ting. Ja, ikke sant? Ja. Og nå først så sitter vi og tenker, for det første så kjenner vi verden da, og skjønner at det her var ikke pensum. Men for det andre tenker vi, hvor fikk de tak i de tingene? Hvordan har folk sagt ja til at det her var ok? Men så jo eldre du blir, jo mer liksom, skjønner du av, liksom, du vokser opp liksom, i ruiner av, man skjønner jo kanskje ikke helt hva nazismen innebar, og hva liksom, Russland innebærer, og alt mulig sånt. Med alderen, liksom, hvordan skjønner du trusselen Russland, historien Russland, nazismen Norge, hvor langt opp i årene begynner du liksom, å skjønne virkeligheten da? Ja, midten av 20-årene og utover. Ja. For før det så var vi så fast i kulturen i Finnmark at alt bare var det vanlige. Du hadde kanskje russiske venner? Eller ja da, russiske venner og russere i familien og ikke måte på. Ja, i familien også? Ja, det er inngift. Sånn at alt blir så vanlig der, og det er det som er så skummelt. Det blir så vanlig, det blir en del av din norm.
Så for oss var det ikke noe vi stilte spørsmål til, for alle rundt oss syntes også det var vanlig. De vokste også opp med oss med å synge Katusha hver dag. Ingen stiller spørsmål til det da. Ja. Så det var ikke før vi begynte å komme oss ut i verden og leve litt og få øynene opp, og det begynner å føle litt lurt og begynne å tenke over hva var egentlig det der. Det er ikke ok. Det var aldri en tanke i vårt hode som ble skapt om at vi kunne være i krig mot Russland. Det var bestandig at husk at de er våre venn, husk at de er våre nabo, og husk at de redde oss andre verdenskrig, og at de er de eneste som kommer til å redde oss igjen. Det er det vi vokste opp med. Ja. Sånn en ufrivillig appropriering av russisk kultur. Man sier jo det er feil, liksom motsatt vei på andre kulturer. Ja, i dag er vi jo sterkt uenige i det da. Nå er vi den fienden på et globalt nivå. Så det står jo ganske... Det var en merkelig greie når det var krig da mot Ukraina. Det var Russland jeg skulle kjempe mot, med tanke på at det er det jeg hadde vokst opp med. Og når man vokste opp i Finnmark, så mange østeuropeere rundt deg, både som kollegaer og klassekamerater og det som er. Og da når jeg også fikk høre at det var samer som ble sendt først i fronten, for alle de fattige fra landsbyene blir jo sendt først. Bare som, kan jeg kalle det for, i kjøttkverna. Så det var jo også en sånn ting, ok, ikke bare du kjemper mot russere da, som du har vokst opp med, men ditt eget folk også. Så dem vi møtte i Nordfronten for Kiev i starten av krigen var mest samer, russiske samer, som ble sendt dit fra russisk side. Og den er også litt kjip. Fullstendig utrente unge. Helt. Det er bare landsbyfolk, fattige landsbyfolk. Som ble gitt et våpen og en hjelm også inn. Så vi bare slakta henne. Ja. Dessverre så er det realiteten. Det er veldig lite trening og veldig lite utstyr som blir bare sendt. Men Russland har jo bestandig hatt strategien da. De har folk nok til å gjøre det. Så det er en sånn greie hvor de sier at de sender bestandig 2, en med våpen. For når den første da går ned, så tar man bak han våpen og skyter videre. Og ikke det altså sånn type under andre verdenskrig? Og det er... Alle kriger. De har folk nok, så de kan bare gjøre det. De kan bare pøse på. Husker Peter Warren var her med, som jo også har vært med i som er med i Fritt Ukraina, som hjelper med, du vet jo sikkert hvem det er. Hvem det? Fritt Ukraina. Han Petter Frølik? Ja, stemmer. Og han fortalte, Peter Warren som har vært gjest her 2 ganger tidligere, som er med i, og tidligere elitesoldat, har vært med på liksom disse her turen til Ukraina med militært utstyr, sa også at han hadde snakket med folk som var langs fronten og sa at det var noen soldater han pratet med som sa at det var bare på et visse steder langs frontlinjen så kom det bare russere på russere uten, altså nesten uten, sånn som du sa nå da. Altså, og de bare skjøyte ned, at det ble hauger med lik, hvor det kom nye mennesker over, og til slutt så var det han soldaten måtte se over på offiseren sin, som er historie fra Peter Warren her, så er det sånn, skal vi bare fortsette å skyte? Ja, ikke sant? Til slutt gikk de tom for ammunisjon, altså det stoppet ikke. Altså historien er mange, men jeg kan med hånden på hjertet si at det er faktisk sånn, det er enkelte plasser vi har vært på oppdrag hvor det er bare å skyte, for de er overalt. Det er sånn maurtue, hvor du bare skyter, og alltid så vet ikke jeg selv eller hvor de er. Husk på at det her er folk som har vært en melkebonde, eller trailersjåfør, eller advokat, og blitt gitt en rifle og sendt ut i krigen. Så de har ikke noe der å gjøre, vet ikke hva de gjør. Hvordan vet vi det, at det er... Er det bare at man ser at det er fullstendig utrente soldater? Ja, man ser det, soldater, men det foregår også på begge sider, ikke sant? Det foregår på ukrainsk side også. Sånn at det er veldig klart å se hvem som er en profesjonell soldat, hvem som ikke er det. Så ukrainere også har... Ja, masse. Sånn at på oppdrag så ser man, ok, man kan prøve å plaffe deg ned, og plutselig kommer noen springende som ikke engang vet hvor de er. Russerne kommer springende på våre side, for de skjønner ikke hvor de er. Å, herregud. Ja, og da står vi også like overrasket som dem, så hva gjør du her? Sånn at det er full forvirring. Så hva står med våpen? Blir skutt ned der og da, eller så bare tatt til fange, eller? Blir skutt der da. Å, herregud. Ja, de kommer springende, sant? Overrasket over at de plutselig havner hos oss, og vi overrasket at de plutselig havner hos oss, men da er det sånn der, ok, hvem skyter først? Så de vet ikke hvor de er, de vet ikke hva de gjør. De bare er der. Vi må komme til dette kaos. Det er det aspektet som er veldig nysgjerrig. Jeg bare lurer på med sånn, det man har erfaring fra, skal vi si, en sivil person som meg, da, vil gå som godt utgangspunkt. Altså, hva er det man vet om krig? Jo, det er det man har med populærkulturen, ikke sant? Gjennom film,
så godt som realistiske filmer, dokumentarer, beretningshistorier, men dette og kanskje også dataspill til en viss grad, altså det sånn, men dette kaoset må vi jo bare sånn prate litt om ikke nå, eller i hvert fall etterpå, så sånn der, det må jo være noe av det, sånn, det sprøste å komme inn i en værbeforandring med krig, og bare at det fullstendig uoversiktlig. Ja, altså det greia jo at i dataspill og i Hollywood-filmer så ser man jo elitestyrkene da. Det helt annet spill det. Det elitesoldater, da har du godt trent profesjonelle soldater som vet nøyaktig hvor de og hva de skal. De har utstyr, de har support rundt seg, og de skal på combat missions, ikke fullskala krig. Du har ikke drafties, du har ikke krig. Du har elitesoldater på combat missions, det veldig forskjellig. Det 2 helt forskjellige ting. I fullskala krig som det her, så det fullstendig kaos. Det hele infrastrukturen har kollapset, samfunnet har kollapset, det politiske nivået et kaos, lederskapsnivået et kaos. Det tusenvis av drafties som ikke har trening, kunnskap, utstyr. Ja. Hvordan ser man forskjell på hverandre? Hva utstyr? Altså har Ukraina har alle i uniform, og har russere all uniform, eller det bare et salig kaos? Alle har uniform, men de er jo dårlig stelt. Altså man får jo ut i vinterkulde med tynne, veldig dårlige uniformer, vester uten plater i hvert fall ikke plater som fungerer. Dårlige hjelmer, noen for store, og alle av dem tåler ikke en kule. De har lite medisinsk utstyr og ingen medisinsk opplæring, lite ammunisjon, dårlige våpen som driver og jammer hele tiden, ikke noe våpen til alle. Ja, det skorter på begge sider, for å si det sånn. Sånn at der det ikke så mye forskjell, men forskjellen at Russland har så veldig mye mer folk, og så veldig mye mer ammunisjon enn vi har. Sånn at vi har ikke råd til å miste folk og ammunisjon, på det samme måte som Russland gjør i alle sine kriger. Sånn at for oss da, så det jo veldig, veldig viktig at man har nok ammunisjon, at man har nok opptrening, at man ikke driver og kaster vekk folk. Vi kan ikke drive samme strategi som Russland gjør. Så hvordan skjer det med ammunisjonskonservering og sparing, og hvordan skyter man bare når man absolutt må? Jeg skulle ønske det, men da må folk også ha opplæring til det, og det har de ikke. Sånn at, ukrainske soldater? Ja. På begge sider. Men sånn hvis de fyrer av 10 artilleriskudd, så kan vi fyre av 1. Vi har ikke samme lagre. Sånn at vi må være mer påpasselige og beregne mer enn det. De kan bare fyre løs på oss bare for å slite oss ut og bare for å herje. Vi kan ikke gjøre det. Sånn at der kreves det da mer kalkulert kunnskap. Og det veldig kjedelig da hvis du ikke har det. Og så det noe da med å være forberedt, og der har jo Norge også måttet få opp øynene med å bedre føre var, i stedet for å havne i samme saks som Ukraina, at shit, vi i krig, hva gjør vi nå? Vi har ikke utstyr, vi har ikke ammunisjon, vi har ikke opplærte soldater, hva gjør vi? Det for sent da, å prøve i høy og hast å trene opp drafties på 2 uker og sende dem i en front, det går ikke. De ikke klar for det. Og da blir jo resultatene deretter også. Hvor godt forberedt, det ikke at kanskje du vet så mye om det, men hvor skal vi kanskje på nesten mentale planet, det vanskelig kanskje siste øvelseorden og slagkraft, du må gjerne uttale det om hvis du vet eller har noe formening om det, men hvor forberedt Norge på at Russland bare tråkker over grensen? Ikke i det hele tatt. Ikke i det hele tatt. Hvordan kommer det til å utspille seg, tror du? Nå har de jo begynt å ta tak, og det er jeg veldig glad for. Men nå har jeg også sagt ifra til dem ganske lenge at hva dere holder på med? Bare si dem, hvem det? Norges regjering, Norges politikere, når de da var dumme nok til å først ruste ned militæret, og så stå og se på i 3 år at det en fullskala krig mot naboen vår. Så de vet driver og herjer med oss i nord også. Og så gjør de ingenting. Da har man ikke lært noe, og jeg så nå, det var forsvarssjefen eller noe, og sa at ja, nå har de fått opp øynene med tanke på krigen i Ukraina. Dere burde få opp øynene for 3,5 år siden. Å få opp øynene nå litt sent. Nå driver diverse land i Europa og sender ut war pamphlets til sivile og ber dem forberede seg på krig. Dere må selv forberede dere på krig. De sivile de skal bare evakuere. Det dere som er forberedt. Militære, regjering. De er ikke det. Vi har ikke ammunisjon, vi har ikke nok trente soldater, vi har ikke sikret grenser engang. Så... Tror du dette at vi hviler så enormt mye på NATO og USA at vi har ikke tenkt noe på det?
Det jo noe i alle kriger da, hvor det går i sånne bølger, og vi har havnet i den bølgen hvor vi tror vi på topp. Vi bortskjemt med at vi Norge, og Norge rik, og Norge sikret, og Norge respektert, og ingen går til krig mot oss, fordi vi Norge, og fordi vi har NATO og USA. Jeg tror denne krigen har gjort at man skjønner at kanskje NATO ikke så sterk som vi trodde det var. Og kanskje vi burde være litt mer forberedt enn avslappet. Vi har vært avslappet ganske lenge. Litt for avslappet. Sånn at det merkelig hvor fort folk ble bortskjemt i Norge etter 2. verdenskrig. Og hvor vant man ble til frihet og fred og føle seg trygg og komfortabel. Og hvis det da sånn som folk har sagt, jeg skjønner ikke at de i Ukraina ikke skjønte det her kom til å skje. Vi satt jo så på nyheten i flere uker at det nærmet seg. Ok, men reagerte dere da for noen måneder siden når Kina og Russland drev øvelser i arktiske hav i Finnmark og drev og skjøt etter fiskebåtene våre? Reagerte noen? Nei. Og hvis de da hadde valgt å bare plutselig hoppe av båtene sine og trampe ombord i Kirkenes eller Vardø, da hadde vi også vært i samme situasjon som Ukraina, og ingen var forberedt. Det har vært fullt kaos da også. Så da kunne ukrainerne sagt, ok, skjønte dere det, hvor skjønte ikke dere det? Sånn at vi litt for vant til at vi føler oss heldige. Vi Norge, her grenser, og ingen tør å krysse den. Ja, vi tenker, kanskje ikke bare tenker Norge også, vi tenker bare NATO. Her går grensen til NATO, angriper du oss, så angriper du hele NATO. Og det det den sikkerhetsgarantien vi lever i ånde etter da. Ja. Men så har man jo sett da at russerne kan slippe unna med hva de vil. Det ingen konsekvenser. Politikerne har sagt, ja, vi kan sette sanksjoner og det har ikke fungert. Det ingen som bryr seg om det. Og nå da, ok, NATO prøver å true, men mot hva da? Russland har jo nå Nord-Korea, Kina, Iran, Sør-Amerika. Det mye atomvåpen i sving. Det mye ammunisjon i sving. Hva NATO skal stille opp med da? NATO har drevet og rustet ned og vært så avslappet at jeg vil ikke vært så sikker lenger. Hvordan har du diskutert det med liksom, noen av dine soldater, offiservenner, ektemann? Altså, hvordan ville dette foregått i et norsk perspektiv, krig mellom Norge og Russland? Ja, altså forsvarslinja går jo i Lyngen, så Finnmark blir jo gjenoffret på lik linje med 2. verdenskrig. Hvor regjeringen sa at Finnmark bare skal offres til Russland, drit i dem. Og så man skal bare bli sendt til egne reservat langs kysten. Så allerede første stund så jo Finnmarks befolkning fucka, for å si det mildt. Og Norge et veldig lite land. Det tar tid å mobilisere styrker for å prøve å stoppe dem i Lyngen. Og da det nok for sent, fordi de kommer mannsterk og veldig forberedt. Så hvordan det skulle ha skjedd i Norge nå, det vet jeg ikke. Når ikke vi har ammunisjon nok til å trene soldatene våre, hvordan skal vi klare å være forberedt? Så da ville det jo kanskje vært et sånn Polen-tilfelle da, 2. verdenskrig. Hvor det rett og slett bare blir en kort prosess for Norge, og så blir resten av Europa å stå i krig. For Norge jo nå, de driver jo krig mye om det arktiske områdene, ikke sant? Og hvor går ruta der? Via Norge. Tenker du Svalbard blir den ultimate NATO-testen? Jeg tenker hele den arktiske treaty-området. Du har jo hele kystlinja som går fra Russland, Norge, Svalbard, Grønland, Alaska. Og de kriger jo allerede om det politisk sett mellom Russland og USA og til dels Kina. Sånn at det jo ting da som vi også har vært litt for trygg på verdenskartet. Men ja, hvis man burde ha lært noe hittil da av hvordan Russland opererer, så det litt sent å prøve å forberede seg 3,5 år etterpå. Hva tror du konsekvensene som for Finnmarks befolkning at hvis russerne går over grensen? Tror du da de må evakuere. De må umiddelbart. Hva venter finnmarkingen hvis de møter russerne? Død. Det ingenting annet enn død. For de tar raskeste vei for å komme seg fra A til B. De driter i hvem som står i veien. Alt og alle et mål. Så du blir torturert, voldtatt, drept. Det ingenting annet som kommer til å skje. Så må man huske på at veier blir sprengt, broer blir sprengt. Sånn at hvis man ikke hvis man ikke rask da, og har tenkt seg litt om før det skjer, så ligger du dårlig an.
hvis man velger å bli igjen og tror at ja, men jeg jo sivil, jeg norsk. De driter i det. Så da har man valgt en trasig skjebne da, hvis man ikke evakuerer. Ok, fra geopolitikk, vi kommer sikkert innom vi kommer til det etterpå, tilbake til Sandra. Så vi hopper tilbake til kronologi. Vi har hoppet litt inn og ut her nå, men jeg tenker vi må få høre litt mer om for jeg har jo et spørsmål her, hvordan ble du rekruttert? Men det har du jo svart på allerede, at det var jo bare, dette visste du, dette var den tingen, på en måte den brikken i livet ditt som manglet. Men hva gjør du i det? Hvis jeg forstod det riktig nå, at mentalt så det bare et eller annet som bare sånn, yes, jeg skal til Ukraina. Men hva gjør du da? Altså, hvor begynner du? Og hadde du militær erfaring i utgangspunktet? Og hvem ringer du? Hvor signer du opp? Hvor? Altså, jeg var i USA. For jeg pendlet mellom USA og Norge på det tidspunktet. Mesteparten av min vennekrets og mitt miljø det amerikanske militæret. Mesteparten av vennene mine har combat experience fra Midtøsten og Afrika. Og mesteparten av dem tilhører spesialstyrkene. Du pendlet mellom Norge og USA? Ja. For du var slags tilhørighet, eller hva drev du med i USA? Jeg har alltid bare ville ha et liv i USA, rett og slett. Og så var jeg også i et forhold i USA, og mesteparten av vennene mine var i USA. Okay. Og så hadde jeg da planer om å jobbe i USA. Så jeg var i USA på tidspunktet der, Georgia, Columbus, Georgia, Fort Benning, og så på nyhetene, og så dro jeg hjem til Norge, og så kom det på nyhetene, Zelenskyj åpnet opp dørene. Så da kontaktet jeg en venn av meg som har, hva det heter, militær utstyrslager. Så pakket jeg bare bagen, og så kastet alt jeg ikke trengte, og solgte det jeg ikke trengte, og så for jeg og hentet noe utstyr, og så heiv meg på et fly til Krakow. Og der ventet det en minibuss, sent på kvelden, hvor jeg og andre fra laget mitt heiv oss inn det, krysset grensa midt på natta. Det var ikke noe passkontroll, vi gikk ikke ut av den minibussen. Det var sent på natta, mørkt. Nå vi i februar 2022. Slutten av februar 2022, ja. Yes. Ja. Sånn at det var helt i starten av krigen. Og så ingenting av Ukraina utenom akkurat når jeg passerte grensa midt på natta, hvor det var sne og masse damer med unger og kofferter som prøvde å krysse grensa da. Kom frem til basen, ble delt opp i 2 grupper av Colonel. Hvor var basen da? Javoriv, den som ble sprengt av missiler. Så Colonel delte opp i 2 grupper. Det var meg og 21 andre, og så folk som de skulle sende i trening. Og jeg og de 21 andre fikk bare beskjed om å pakke sakene våre. Vi hadde ikke pakket dem ut da, men pakke combat-bagene våre. Laste opp en minibuss med eksplosiver og raketter og våpen, ammunisjon. Og så på kvelden så var det bare rett av gårde på oppdrag til Moshunda, som nord for Kyiv. Da var det jo snakk om å berge Kyiv, så ikke Kyiv faller. Ja, ikke sant. For var det der i slutten av februar, vi på 24. januar nå? 24. februar startet krigen. 24. februar. Og det her i slutten av februar og 1. mars. Så vi husker tilbake da, så var det jo snakk om at nå kommer russerne direkte mot Kyiv. Vi husker kanskje bilder fra disse broene og rundt, jeg vet ikke om parlamentet, i hvert fall i sentrum av Kyiv, hvor det ligger soldater, og man ventet liksom på at russerne skulle komme nesten inn. Altså, jeg var i Nord-Kyiv-områdene. Ja. Og det dit vi ble sendt. Og da var Kyiv evakuert. Man kunne ikke kjøre til Kyiv uten å bli beskutt, sånn at vi måtte kjøre på natta med tiltrekte gardiner og millionevis verdt av eksplosiver og raketter. Så vi kom oss fram på morgenskvisten. Det var som en surrealistisk zombie-apokalypse-film. For når i livet ditt kan du fære til en hovedstad i Europa som helt tom? Det var bare litt sne som falt ned, og noe som blaffret over veien. Det var ingen biler, ingen folk, ingenting. Det var bare oss. Hva så du for deg rett før du kom dit da? Hva så du for deg? Ingenting, for jeg hadde vært i Ukraina før. Men du visste ingenting om Ukraina? Jeg visste ingenting. Sånn at jeg havnet rett i krig. Og vi hadde 1,5 time på oss til å bare stille oss i en gang og ta bilder og skrive under på kontrakt, få et våpen her fær. Og så ble vi sendt til Moshun, en landsby hvor det var
heftig kamp. Og på den tiden så var det jo elitsoldater. Så det var, alle russiske paratrooperne var der, og helikopter og miner og gudene vet hva. Sånn at da var det rett i kamp. Hele landsbyen sto i fyr og flamme. Var det elitesoldater på begge sider? Ja. For hele laget mitt var amerikanske spesialsoldater. Så ja. De såkalte Spetsnaz var der. Russiske paratroopers. De tilintetgjorde 80% av landsbyen, russerne. Og da mener du da mennesker? Altså husene, alt var tilintetgjort. Alle sivile ble evakuert, og de som ikke klarte det ble drept av russerne da. Utenom 2 stykker som ble igjen i nabohuset til hele kamphandlingen. Så da var det kamp. Det var mange som døde på begge sider, for å si det sånn. Georgian Legion var der, ukrainske enheter var der, de mistet mange. Og så var det oss da, 22 vestlige. Så når det kommer fram med minibussen, altså hvor stopper dere, og hvor langt unna frontlinjen er? Altså vi stoppet i Kiev da for å laste av bussene og skrive en kontrakt og ta et bilde, og det var det. Og så ble vi sendt rett av gårde til Mosjøen, som er 20 minutter unna. De visste jo hva vi skulle inn i. Det er jo heldigvis ikke vi, men de var jo veldig klar over at sjansene er små for at vi kommer ut derifra igjen. Så, og det var de jo. Det var heftig. Men heldigvis da, så... Hvor mange kom ut derfra? Av oss alle. Gjorde det? Ja. Vi hadde også noen desertører da. For i den gruppa på 22, så altså det som omtales som Dirty Dozen, det er amerikanske spesialstyrker. Men så hadde vi noen andre med som ikke var elitsoldater. Det var noen briter og noen amerikanere og litt forskjellig. Og de fikk være med fordi de hadde militær bakgrunn. Men de hadde ikke nødvendigvis combat bakgrunn, og de tilhørte ikke spesialstyrkene. Så det var også en stor forskjell. Sånn at mitt lag da gikk inn i kamphandling, mens de andre ble satt i en trench, for at de ikke skulle være i veien og ikke være i fare. Og så var det 2-3 av dem som valgte å stikke av, for de skjønte at det her var for mye for dem. Og det er opp til dem det. Det er kjedelig at de stikker av på oppdrag når man trenger dem, men altså, det var en hard realitet. En hard start på krigen for oss. Så 24 timer etter å komme inn i Ukraina, så var vi der, og var fast der i noen dager. Det var heftige dager. Hva møter dere der da? Ja, vill krig, altså hus til hus, skuddveksling og helikopter og minefelt og rakettkastere og mye bombing. Det var døde folk overalt i skogen og på veien, og mange hardt skadde ukrainere. Det var hard kamp, rett og slett, i mange, mange dager. Hadde du sett noe særlig død tidligere i livet? Altså var du forberedt på å liksom, se døde mennesker? Har du gjort noe for? Eller var alt dette her nye inntrykk for deg? Nei, i helsevesenet så har jeg sett mye døde folk, men det kan ikke sammenlignes. Altså, folk som dør av alderdom, eller folk som dør av vanlige skader, bilulykke eller kreft eller sånne ting, det kan ikke sammenlignes med krigsskader, for da ser du rett og slett lemlest av folk. Du ser sprengte folk, brente folk, råtne folk, restene av råtne folk, delene av døde folk. Du ser, ja, av og til ser du ikke folk engang, det er bare støvrester igjen av dem. Tarmer og innvoller som flyr seg. Du kan ikke sammenligne det du ser i en krig med uansett død og skader fra andre ting. Men jeg var vant til å se døde folk, ja. Men jeg vet ikke, det har egentlig ikke, det blir kanskje litt feil å si, men det har egentlig ikke plagd meg noe særlig. For du går inn i en egen modus, og for det om du ser masse lik rundt deg på veien og i skogen, så blir det på en måte ikke mennesker, det er bare brikker som ligger der, på en måte. Er du sånn, hva blir medic på norsk? Combat medic? Ja, nei. Hva blir det på norsk? Altså jeg vet ikke noe norsk ord. Det er mange ting jeg ikke vet på norsk ord. Ja, det her var jo litt... Men uansett da, folk vet jo hva det liksom,
faen skal jeg bare google, jeg vil bare ha det ut av huet. Faen etter. Et eller annet sanitets... Ja, sanitets... Noe. Faen, fleit. Jeg kan ikke... Militærspråk kan ikke jeg på norsk, for helt ærlig. Skal vi se. Altså, du får jo bare lege da, men combat medic. Kamplege. Det hørtes merkelig ut. Ja, det var ikke helt tilfredsstillende svar, men la oss bruke medic, da vet vi alle nå. Combat medic vet alle hva jeg er. Det skjønner vi. Nei, jeg er ikke combat medic. Jeg hadde tenkt, før krigen, så satt jeg og tenkte, skal jeg gå combat medic-linja? Eller skal jeg... For det var liksom 3 valg jeg kunne velge da. Skal jeg gå Intel-linja, skal jeg gå combat medic-linja, eller skal jeg gå offiserslinje? Jeg tenkte, kanskje combat medic-linje er noe. Så jeg tok jo paramedic-utdannelse og sånne ting da, men det var liksom ikke helt det som var min greie. Så når jeg da dro til Ukraina, så var det aldri en tanke om jeg skulle være combat medic. Jeg hadde selvfølgelig erfaring i helsevesenet som var nyttig for meg og mange andre. Men utenom kampen i Mosjon, der var jeg medic. Men det er eneste gangen i Ukraina hvor jeg har vært på oppdrag med rollen som medic. Ja. Men det var bare, uansett andre oppdrag, så har alle vi som har uansett erfaring måtte trå til som medic, men det er fordi ingen andre kan det, og vi er der hvor det skjer, og da hjelper man hverandre uansett. Men jeg har ikke vært der som medic. Ok, så men hadde du med deg våpen inn i det første? Altså, vi var 2 mediker på det oppdraget i Mosjon, og du kan ikke være combat medic uten våpen, for du er alltid combat først. Så uansett hva som skjer, så må du alltid skyte først før du gjør noe annet. Men vi var 2 combat medics der, og han ene stakk av med sekken med utstyr, det var kjedelig. Men det var ikke så mye utstyr å finne, for helt ærlig. Vi hadde noen tourniquets, noen gauze og noen chest seals, men det eneste smertelindring man hadde var Ibux, Paracet. Shit. Og da har du liksom folk med skuddskader og bruddskader, og det som er du gir dem en Ibux. Altså og det tar jo tid før, altså det er jo ikke sammenlignbart med morfin. Nei. Altså det er jo... Ja. Men det er ikke lov å få morfin i militæret i Ukraina. Hæ? Er det... Ingen morfin, ingen fentanyl, ingenting. Oi, hvorfor det? Vet ikke hvorfor. Men det er veldig kjedelig å være hardt skadd og tar dagesvis å bli evakuert, og så har det bare Paracet. Men handler det om tilgang? Handler det om en eller annen form for krigsmoral, Jeg har aldri fått svar på det. Nei. Vi vet bare at det ikke er lov. Sånn at hvis man har fått tilgang til det, så er det folk som har smuglet det selv da. Oi, shit. Ja. Ok, så det fantes, men det var liksom, da faktisk gjorde man egentlig noe sånn... Det fantes ikke i Mosjon. Det var ikke, for etter Mosjon, hvor covid da var nesten sjokkskadet når vi skulle dra på oppdrag og fikk høre at det fantes ingen morfin. Og vi fikk vite at det eneste dere får er Paracet. Det var ikke før det vi begynte å jobbe selv mot å få de tingene vi trenger. For vi skjønte jo etter første oppdrag at enten så skaffer vi det vi trenger selv, eller så sitter vi her med Paracet og ingen ammunisjon og ingen Intel og ingenting. Så rett ifra første oppdrag så begynte jo jobben da med å innhente alt vi kunne av utstyr, så vi ikke havner i samme saksa igjen. Og siden det så har vi gjort det. Men som militærutstyret ellers, hvordan var det? Det var bra nivå? Nei, det var bare dritt. Sånn at etter oppslaget i Mosjon sendte vi faktisk en av våre tilbake til USA for å hente alt av eget utstyr. Så i Mosjon så fikk vi tildelt bare skvip. Paracet og dårlige våpne som jamma, og ingen radio, vi hadde ingen kommunikasjon. Hadde noen vester og hjelmer som var altså stålplater og alt for svær. De har jo ingen hensikt av å klare å bevege deg i det. Sånn at etter at vi faktisk overlevde Mosjon, kom oss ut derfra, og sendte vi en av våre tilbake til USA, hentet alt av utstyr fra lageret, kom tilbake, og så vi var foran i forkant da, til Mykolaiv, til 36 Marines. Og så kom han dit med utstyret, fordi vi fant fort ut at vi gjør ikke det her en gang til. Sånn at vi har vært selvforsynt siden da. For hvis ikke vi får skaffe det selv, så får vi ingenting. Så da fikk man jo uniformer som passet, og vester som funket som det skal, og passet, og ordentlige hjelmer, og rifle scopes, og rangefinder, og medisinsk utstyr, og night vision, alt det man
trenger på et oppdrag for å kunne gjøre jobben sin og overleve, men som man ikke får i Ukraina. Så det dere fikk, altså dere var egentlig i en setting som nesten kunne være hentet fra sånn teknisk sett fra andre verdenskrig. Ja. Og krigingen var egentlig ikke så langt unna heller, sånn med tanke på. Det var ren andre verdenskrig. Det her var før dronekrigen slo inn. Så det her var ordentlig andre verdenskrig-opplevelse. Det var ikke før i juni at hele krigen snudde om til å være en dronekrig. Er dette her noe som sitter best i hodet og kroppen din disse dagene og ukene her? Mosjon? Ja. Nei, det virker egentlig som det 100 år siden. Ja. Det har vært så mange år og så mange oppdrag etter det, at hvis noe som sitter best i mitt hode, så er det Krynki. Og hvor kommer den ut i kronologien her? Er det et av de siste tingene, eller er det... Krynki varte fra oktober 23 til juni 24. Og det var... Det er det nærmeste man kommer D-Day i disse dager. Det var rett og slett selvmordsoppdrag. Fy faen. Så der er det enda 1000 kropper som ligger som ikke får ut. Og det var... Altså det er en ting å fære på oppdrag med dårlig utstyr og underbemanning og det som er... Men å fære på oppdrag hvor du er fast omringet uten en vei ut, uten evakueringsmulighet, uten provisjon, uten utstyrs... Du har ingenting. Du er rett og slett fast. Du har et område på 600 meter i bredda og 1,5 kilometer i lengda med et udeklarert minefelt. En elv du ikke kommer deg inn og ut av, fordi alle båter går ned. Så du får ikke evakuert, du får ikke mat, du får ikke utstyr, du får ikke ammunisjon. Du kommer deg ikke ut. Og fienden har omringet deg, sant? Alle retninger. Og du bare springer deg på et 600 meters område uten en eneste stående bygning. Bare sånn en kakelakk rett og slett ble jakta på. Hvor mange var det da? Jeg vet ikke hvor mange det var mange enheter. Men alle i Marines ble i hvert fall sendt dit. Og mange andre enheter som jeg møtte på, men jeg vet ikke hvor mange som var der. Det tror jeg ikke til dags dato noen vet. Men vi ble sendt dit med støvler og rifler mot bombefly og tanks og droner og flere tusen soldater som har omringet oss, for de har hele området. For det er på andre siden av elva, ikke sant? Hele venstre siden av elva er ukrainsk, og hele høyre siden av elva er russisk okkupert. Så når man da har krysset den elva, så er du inn på russisk okkupert område. Du har ikke sjans. Vi har ikke et eneste kjøretøy. Sånn de har tanks, de har kjøretøy, de har fly, de har droner, de har folk, de har air support, de har forsyninger, de har alt. Ja. Vi har ingenting. Så på de 600 ganger 100 og 1500 meterne, så er det da missiler, artilleri, droner som kommer som angriper hele tiden. Vi var fast der i mange uker, men bare på 48 timer alene, da tenker jeg ikke på tanks og droner og artilleri og mortars og hele skuddveksling og hele summitten, bare luftangrep. Bare 48 timer alene så er det 210 luftangrep. Og når du ikke har noen plass å søke dekning for 600 meterne, så er det ganske kjipt. Og da sier luftangrep, da er det jagerfly? Altså det er bombefly. Det er bombefly som slipper 260 kilos bomber på deg. Hvor nærme, altså, dette var et spørsmål jeg ikke hadde tenkt på det første dere ble sendt inn i, altså, det er jo nær døden-opplevelser, altså livet ditt, eller når livet ditt er i fare, vi skal hoppe tilbake til den første, eller vi kan godt holde oss på det slaget vi snakker om nå. Hvor mange ganger har liksom livet ditt vært altså, virkelig nær døden-opplevelse? Alt for mange ganger. Det er for mange. Det er sånn vi alle sier, at før eller siden tar heller slutt. Det er noe alle soldater som har vært i kamp vet. Men det har bare vært flaks. I Mosjon så var det bare tilfeldighet. Det var en ukrainsk soldat som ropte på meg, hva avstand kan være da, samme som fra oss til døra di, som ropte på meg mens jeg stod og kjekket ut av vinduet og spiste frokosten min. Og i det øyeblikket jeg går mot han, så sprenges hele inngangen jeg stod i. Og jeg da flyr, og han flyr med luftbølge, ikke sant? Lufttrykket. Men hvis han ikke hadde ropt på meg, og jeg ikke hadde gått til han, så hadde jeg vært sprengt. Så det var bare flaks, det var bare sekunder. Det er mange ganger det bare har vært snakk om 1 meter eller et par sekunder som skiller mellom meg og døden. Og det har skjedd for mange ganger rett og slett, hvor man tenker at hvorfor døde dem, og hvorfor overlevde jeg? Når alle andre ved siden av deg dør, og ikke du,
Da tenker man, ok, nå har jeg drøyt flaks, altså hele mitt litt for langt, tror jeg. Blir du overtroisk i nuet? Ja, det gjør man. Altså man har lykkesmykke, og man har lykkestøvler, og man har... Man ber til en gud til å begynne å blø neseblod, rett og slett, i de verste støytene. Da er du sikker på at du kommer til å dø. Hvordan var det liksom den første døden-opplevelsen du hadde, den med vinduet? Ja. Hvordan reagerte du på det etterpå da? Det var ikke tid til å reagere, for da brøt all helvete løs. Det var bare den første av flere bomber. Og jeg hadde jo da blitt flaksa av gårde med lufttrykk, ikke sant? Så jeg landet på ryggen, og så ser jeg plutselig at alle rundt meg blør. Oi. Og da måtte jeg trå til da som medic og prøve å stoppe blødning mens jeg ble bomba, og folk sprang ut i skogen for å søke dekning, mens jeg ble igjen med de skadde og prøvde at de ikke skal dø. Samtidig som jeg selv hadde litt ringing i ørene og litt forvirret over hva som egentlig skjedde. Og huset jeg var i fortsatt å bli bomba, sånn at vinduer flakser inn og taket ramler ned. Men du er så opptatt der og da med å gjøre den jobben du skal gjøre. Hvis du da har trening og mental verktøy som sier at du gjør jobben din, så gjør du det. Sånn at der og da så har du ikke tid til å tenke og reagere så mye, du bare gjør det du skal. Og så går det flere dager før det er over, ikke sant? Og så når det da er over, så må du må evakuere, og så må du tenke på hvor er alle de andre i laget ditt, og så må du finne ut hva slags utstyr har mistet, hva slags utstyr trenger jeg, og så blir du sendt på et nytt oppdrag. Så det er ikke så mye tid til å sette ned og tenke, shit, hva skjedde? Og hvem er det som tar i kaoset der, er det samtidig også et system med kommunikasjon og hvordan Jeg skulle ønske det var et system, men det er veldig lite system. Det er mye kaos. Det er mangel på kommunikasjon for det første, men så er det også mange enheter som sier at de er på en posisjon, så er de ikke det. Så kommer vi fram, og så bare, hvor faen er de? Vi har ingen support. For de bare melder ifra til sine for at de skal berge seg selv. Men jeg tenker ikke på konsekvenser for oss da, som tror at vi har support der, og så er de ikke der. Nei. Og så er det mange som blir redd, nekter å dra på oppdrag, de snur rett og slett, og da blir vi sendt uten reconnaissance, eller uten fire support, eller hva enn det måtte være. Sånn at det er mye kaos. Man må ta minutt for minutt og dag for dag. Dette er jo et sånt spørsmål som egentlig har ligget der under praten hele tiden nå, fordi du har jo nevnt det flere ganger med folk som kommer dit, altså helt frem til frontlinja og til krigen, altså til det smeller, og så kommer man i en freeze eller en flight, og så er det bare... Og det er jo ekstremt interessant sånt, med tanke på, det minner meg hver gang, fordi jeg vet ikke om du har hørt noe på podcasten eller disse historien til Dan Carlin, som snakker egentlig om andre verdenskrig, men så begynner han, for å forstå andre verdenskrig, så begynner han med første verdenskrig, og så har han en veldig bra anekdote der med noen veldig unge britiske bondegutter som verver seg inn for å slåss mot tyskerne. Vi sendt over til Frankrike og er da eventyrlystne unge menn da, i kanskje 17-18-19 års alderen. Har aldri sett krig, vet egentlig ikke hva det innebærer. Du har aldri sett en film, kanskje hørt og lest noen historier, men de er liksom eventyrlystne og gleder seg til liksom bli en del av verdenshistorien og gjøre noe viktig. Og hele veien så forteller de historier og skriver brev hjem hvordan de egentlig har det gøy og har masse humor, og blir til og med skutt på, men liksom de bekymrer seg ikke noe over det til det virkelig kommer inn i krig, og når det smeller, og da ser du veldig skiller Clinton fra veten fra hvem som tror, altså hele poenget med den historien, og som jeg også ble fascinert over, at ingen vet helt egentlig hvordan de reagerer før de står i situasjonen og er i krig. Man kan være tøff i kjeften, man kan være tøff i sinnet, og man kan se for seg at man skal gjøre en viktig jobb, men ingen vet helt hvem som kommer til å reagere hvordan under strid. Ja, det er veldig sant, men det er veldig enkelt. Altså det første, de høylytte er alltid de som forsvinner først. De som er veldig bråkjekk og høylytt og veldig kul og veldig... Krigslysten og... Ja, de er så tøffe at det er de som ramler vekk først. Ikke fordi de dør, men fordi de bare ikke takler det. Det er ikke noe for dem. Etter hvert så lærer det å se. Altså, du trenger ikke å kjenne en person, du trenger ikke å si et ord, du bare ser hvem som har kamperfaring, hvem som ikke har det. Den som har kamperfaring er veldig rolig, veldig avslappet, laid back, trenger ikke å si så mye, trenger ikke å gjøre så mye.
Mens den som kommer superpro og skal late seg med Special Forces sniper hele gjengen, roper og styrer og legger ut på Instagram og er kjempekul. De har egentlig ikke noe erfaring, og når de da får erfaring, så forsvinner de med en gang, for de takler ikke. Men det er helt klart at ja, man får virkelig se hvem som er hva når det virkelig slår til. Og det har vi sett mange ganger. Men så er det også noen holder ut i 2-3 oppdrag, og så knekker de på det 4. Ikke sant? Alle har jo en grense for hvor mye man takler. Og det er helt fair. Altså, menneskehjernen takler bare så mye. Det kommer an på hva bagasje du har før av, hva verktøy du har til å håndtere ting, hva støtte du har rundt deg til å håndtere ting. Og det er ikke alle som har det samme. Så at vi har sett mange rundt oss som bryter sammen til slutt. Noen med en gang. Noen ser du at ok, det her takler de ikke, det her er ikke noe for dem på første oppdrag. Noen er stødig og står ved siden av deg i et år i strekk på det verste av det verste, og plutselig en dag så bryter de sammen, ikke sant? Ja. Det er nok. Og det er fair det også. Man burde ikke forvente at de skal holde ut så lenge, eller i det hele tatt. Og nå så ser vi spesielt, altså hvis man tenker på bare vestlige som har kommet inn da, der må det sies at ja, jeg kjenner mange vestlige som er der, som er gode, som er der av riktige grunner. Men jeg har også full forståelse for hvorfor det har blitt et ekstremt dårlig rykte for vestlige, og at ukrainerne har sett på dem som mer en belastning enn hjelp etter hvert. Så det siste halvandet året så har ukrainske enheter sluttet å ta imot vestlige, at de er bare i den såkalt International Legion. Fordi de er en belastning, rett og slett. Og det er fordi mange kommer av feile grunner. Mange vil fake it till you make it. De oppnådde ikke det de ville i det egentlige liv. Kanskje de hadde en drøm om å være i spesialstyrkene og ikke var skapt for det. Yes. Så de drar til Ukraina for å prøve det. Noen prøver å rømme fra et dårlig liv. Kanskje de har kriminell bakgrunn, alkoholproblemer, slutt med kjæresten, og så videre. Hjemløs, drar til Ukraina for å gjøre noe. Og kanskje vil gjøre noe nyttig. Kanskje de tenker at de gjør et eller annet nyttig. Kanskje det også, men det er jo da de gode. Men ut av de dårlige så blir det mer sånn, de prøver å rømme fra noe dårlig. Eller så er det de som bare drar de fordi de vil drepe, og de vil ha tilgang på narkotika og strippeklubber, og så videre. Mentale problemer, og så videre. Det finnes mange av dem også, dessverre. Og så er det de som bare vil ha kule Instagram-bilder da. Og så kommer de i fronten og bare, å shit, jeg blir skutt etter, og så drar de. Sånn at du har mange war weasels også. Det er mange som er der og later som de er i fronten, og påstår de er i fronten, som aldri har vært i fronten. Det er sykt. Ja, det er teit. Så vi for eksempel, når vi er i fronten, vi er fronten. Altså hvis vi rydder en landsby, så er det vi som er fronten, og vi drar videre med den fronten, sant? Vi blir ikke igjen i landsbyen og tar bilder. Mens andre da kommer etter oss 2 uker etterpå, eller 2 måneder etterpå, og stiller seg i ruiner og utbrente tanks og bare er i fronten. Ja. Det får være så, men når de utnytter det og driver med fundraising og det som er å prøve å få oppmerksomhet rundt det, som går utover oss, vi trenger den støtten. Ja. Da er det usmakelig, rett og slett. Men du har veldig mange gode vestlige også, som er der av de rette grunnene, og som er en nytte, og som styrker det ukrainske forsvaret. Men det er 50-50 der. Men når det kommer til de ukrainske soldatene da, ved siden av oss, så ja, på det heftigste oppdraget så vi veldig fort. Heldigvis så hadde vi brukt så mye tid, altså Al-Jabari, på å trene dem i kompaniet, assault-kompaniet vårt. Vi brukte hver eneste dag og natt mellom oppdrag på trening. Hente inn utstyr og trene dem, rett og slett fordi vi ville være best mulig forberedt og øke overlevelsessjansen. For de fleste var jo draftees, ikke sant? Hvordan trener du det? Det er mye jobb. Så når folk spør om dere må jo hvile, men folk er så vant til NATO, sant? Man har supportsystem, man har et lager man kan gå og hente ting i, man har rotasjoner, vi har ingen av det. Sånn at vi må hele tiden jobbe for å hente utstyr, vi må hele tiden jobbe med logistikk, vi må hele tiden trene, vi må hele tiden gjøre alt som et helt system skal gjøre for oss. Så videre i trening, vi hadde trench, CQB, combat medicine, TCCC, dronetrening, cover concealment, Mastiff og 50 kaliber, Browning,
Minetrening, night vision, navigasjon, amphibious training med båt og svømming. Tree lines. Det var et helt program, 7 dager i uka, hvor vi trente. Så heldigvis da, og det var mye moral oppi det hele også. Og bare det at han vet at Al-Jabari ikke bare er en av mange som sender dem bare på oppdrag og bare driter i det, dere kan dra og dø. Vi drar på alle oppdrag med dem, og vi drar først. Det hjelper på moralen mye, sant? Da vet de at vi vil planlegge, vi vil overleve, ikke sant? De har tillit til oss. Så det var mye moral også som måtte inn i det, med litt NATO-strategier, kom og lære dem om teammentalitet, og dele våre erfaringer fra tidlig med dem, og si at vi prøver å sørge for at dere overlever. Sånn at heldigvis så berget det mange, og det så vi på forskjellen på oss og andre enheter da, hvor det var bare full panikk og full kaos, hvor heldigvis flesteparten av i vårt kompani holdt seg rolig. De klarte å gjøre jobben og bare høre på ordrene og gjøre det de skal, men det var noen der som ikke taklet det. Og det er helt forståelig, fordi vi var i et helvete. Det var ikke ment for noen å klare å holde seg mentalt frisk i det. Hvor er du da? Krinky. Ja. Det var det heftigste av det heftigste. Så uansett hva enhet vi møtte på i Krinky, ingenting har vært så ille som Krinky. Ikke Bakhmut, ikke Mosul, ingenting har vært så ille som Krinky. Sånn at de mistet vettet der, det er ingen som klandrer dem. Men han frøys bare helt. Det var ingen kontakt med han. Det var ingen blikkontakt, det var ingen bakkekontakt. Han frøys fullstendig, han klarte ikke å gjøre noe. Han bare ga fra seg ammunisjonen sin, og satt han der. Ingen kontakt. En begynte å hyle og rope. Jeg hadde bare brukt å flire av det i ettertid, der og da så du ikke noe å flire av. Han begynte å hyle og rope, vi kommer aldri til å dø. This is it, guys. We're all gonna die. Han skulle være medicen vår, så det var veldig teit. Og på det tidspunktet var jeg bare skadd og prøvde å komme oss til dem, og han ropte, ikke kom hit, vi dør! Og bare, du skal liksom springe til oss og hjelpe oss, for vi kan ikke gå. Men han taklet det bare ikke. Han fikk panikk. Og så var det en som bare gjemte seg. Han bare, nei, jeg er ikke med på det her, jeg gjemmer meg. Vi visste ikke hvor han var. Det tok 10 dager for oss å finne han. Hvor fant du han da? Han satt i en kjeller. Ja. Gjemte seg, svarte ikke på radioen, ingenting. 10 dager, men hadde altså med mat og drikke og... Ja, og han hadde radio, men han nektet å svare på den, sant? Så det gjorde ekstra jobb for oss i en jævlig situasjon. Men sant, det her er 3 stykker da ut av 30, sånn at, ok, det her er igjen da draftees. Man kan ikke forvente all verden, men flesteparten av våre gjorde en jævla god jobb, fordi de hadde fått så mye trening som de hadde fått. Men du ser da den som knekker. Og etter det her oppdraget så var det mange som bare ikke taklet mer, og det er helt forståelig. For det er den ene gangen i mitt liv hvor jeg var sikker på at om jeg overlever, som jeg mest sannsynlig ikke gjør, så kommer jeg aldri til å være mentalt stabil igjen. Altså, jeg mister vettet. Jeg kjenner at jeg mister vettet. Sånn at... Hvor mange måneder var det? Vi var fast der i 25 dager, men oppdraget varte fra oktober til juni. Så dette er de 25 dagene er den mest intense perioden du snakker om nå, som sitter... Altså da var vi fast og ble beskutt og bombet hvert eneste... Altså, hvert minutt, bokstavlig talt. Og vi hadde ingen vei ut, ingen evakueringsmuligheter, var skadd, mange døde, ingen mat, ingen drikke. Hvordan håndterte du da, sånn for din egen del? Altså det var jo ikke noe annet å gjøre enn å prøve å overleve. Men jeg var jo sikker på at vi kom til å dø, og jeg var sikker på at om jeg er så heldig at overlever, og i hvert fall om jeg er så heldig å overleve med alle lemmene i behold, ok, jeg har i hvert fall mistet vettet. Ja. Altså jeg kjenner at du blir gal. Men knekker du da? Altså gråter man? Nei, jeg gjorde ikke det. Nei. Og Jabari gjorde ikke det. Han er jo kompanisjef, så han har ikke mulighet til å gjøre det heller. Hvem sa du nå? Jabari, min ektemann. Ja, riktig. Han er kompanisjef, company commander fra Salt Company. Og vi har jo fortsatt alle våre som prøver å ta oss av, i tillegg til de andre enhetene som vi prøvde å hjelpe. For vi delte kjeller, altså det er rester av en ruin av en kjeller. Det kan ikke sammenlignes med noe, det ikke dør engang. Så vi prøvde å hjelpe alle så godt vi kunne da, og prøvde å overleve, rett og slett. Det eneste vi kunne gjøre, for vi hadde ingenting å stille opp med. Ja, men etter det oppdraget så er all forståelse for at folk
knakk sammen. Så det var mange måtte sende på mentalsykehus, begynte å prate med spøkelser og prate med veggen. Og alkoholproblemer, narkotikaproblemer, mye PTSD, de ser droner og hører droner overalt. Og en som vi hadde hatt med oss i et par år, som vi alltid skrøyta til det nye drafties vi fikk. Han her har vært med oss så lenge, og han er en av dem som har mest combat experience, og han vet hva han gjør, bare spør han om råd. Og så er vi så vant med at tida bare går, og plutselig en dag så knekker han sammen, ikke sant? Der han begynt med narkotika og hører droner og ser droner overalt og bare takler ikke mer. Og da får du sånn shit, jeg burde jo kanskje ha sett det her komme. Sånn at man tyner folk til det ytterste og det lengste, og så plutselig så sier det bare stopp. Hva er det mest intense med å stå opp i det? Er det at bombing fra lufta, artilleri eller droner? Jeg må si at droner er det verste. Altså droner... Hører man det? Ja. Men sant, du blir jaktet på som... Hvis du har sett de her zombiefilmene, alt der, hvor du ser folk som springer på natta i mørket for å prøve å stjele til seg mat uten å bli drept av vesen, eller monster, sånn føles det. Fordi du blir hele tiden sett på, du blir helt jaktet på. Du kan ikke gå på do, du kan ikke stikke hodet ut av døra, du kan ikke gjøre noe, for ikke bare har du droner som ser deg, og som justerer artilleri og bomber. Ja. Men du har droner som slipper granater, og du har kamikaze-droner. Ja. Sånn at du blir helt jaktet på som kakerlakker, rett og slett. Og de bare innsnevrer området mer og mer og mer til de har deg helt fanget. Du har ingen vei å gå. Og hver gang noen prøvde å bevege seg ut av den ruinkjelleren, for å prøve å finne mat, for å prøve å evakuere, for å prøve å gjøre noe som helst, så dør noen. Eller kommer de hardt skadd blødende fordi de har blitt truffet av en granat eller noe. Og hver eneste dag, hver eneste sekund, så smeller det rundt deg. Det er tanks som skyter bygninga di. Det er luftangrep, det er kamikaze-droner og granatdroner, og det er skudd, og det er artilleri. Så du blir truffet hele tiden. Visste de at dere var der? Ja. Okay. Vi har jo bare 600 meter å gå på. De ser jeg tenkte mer på det kjelleren. Ja da, de ser det. Okay. For at hele landsbyen var bare ruiner. Sånn at vi måtte vente 10 dager før vi kunne bevege oss 600 meter, fordi vi måtte vente på tåke og regn i 5-6-tida i gråskymringen for at vi skulle klare å berge og springe de 600 meterne uten å bli truffet med drone. For de ser oss hele tiden, jakter på oss hele tiden. Så at det å gå på do var jo livsfarlig, for plutselig så kommer en tank som skyter deg, og plutselig så har du en drone som bomber deg. Så du måtte stå på vakta, og så vente til det var et lite sekund ledig, og så står du med buksa klar ned fra knærne, mens en står vakt med deg, og så springer du for livet de 5 meterne for å gå på do, gjør fra deg det du klarer, og springer du for livet tilbake, og så smelter det bare rett ved siden av deg, sant? Fy faen. Ja, sånn at vi holdt jo også på å sulte ihjel, for vi ikke hadde mat. Så vi så ut som kom fra Auschwitz hele gjengen. Når dere ble sittende fast der, hvor mye hadde dere av proviant? Ingenting. Ingenting? Og dere hadde ikke... Det var ingen tilgang, for at alle båter ble bombet og gikk ned. Sånn at vi måtte sende noen i gråskimringa på morgenskvisten for å prøve å finne rett og slett om det var mat i sekkene til andre døde soldater. Vi hadde ingen mat. Sånn at vi levde på 1 desiliter grusvann om dagen som vi fant i en skitten brønn full av sand. Og så hadde jeg en kjeks om dagen. Det er det jeg levde på i 25 dager. Så du må disiplinere, altså rasjonere den kjeksene ut så godt dere kunne? Ja, altså det var en liten kjeks om dagen, og så 1 desiliter med grusvann om dagen. Og så har du ingen dagslys i tillegg, for du sitter jo hele tiden i mørket. Du kan ikke bevege deg ute i dagslys, og det er ingen lys inne i kjelleren, for da ser de oss. Så det var ingen dagslys, det var ingen mat, det var ingen vann, vi var skadd. Det var mye hosting og lungebetennelser rundt omkring, og mye bombestøv, for det ble helt truffet. Og tanksene er jo helt pyton. Sånn at, ja, jeg hater droner, men etter det oppdraget så må jeg si at jeg hater... Altså luftangrep er en ting, for da hører du på radioen at nå kommer det 4 fly, og da vet du at ok, muligheten for å dø 4 ganger. Og så søker alle som en dekning og ber til Gud og håper at de ikke treffer deg denne gangen. For da er du ferdig. Og så hører du at det smeller veldig nært deg, men det traff deg ikke denne gangen, så puster du lett ut, og så ligger du og venter på neste. Alle søker dekning og ligger og venter på neste, og nesten ikke puster.
Og da smeller neste, du overlever den, sant? Og det sånn her, ok, treffer de oss, vi steindød uansett. Men tanks, de så irriterende. De var 140 meter fra oss, og de var skjøt på veggen vår hele tiden. Så jeg traff inngangspartiet vårt, så plutselig smalt inngangspartiet, og så ramler noe grus og drit fra takene i høyet på deg, sant? Og alt rister. Jernrysten som vi hadde før, ble bare enda verre, for vi traff tanks hver dag. Du turte ikke soldatene å gå ut og så gå inn og ta dere? Jo, de prøvde, men vi dreper dem jo. Okay. Hver gang de prøvde hver dag å komme inn med tanks og slippe av soldater 140 meter fra oss. Sånn at hver dag så var det jo skuddveksling, for de prøvde å hele tiden angripe våre posisjoner. Sånn at det var jo aldri rolig. Vi ble jo bombet og ble skutt og var i skuddveksling hver dag. Mens vi da fanget uten mat og drikke og skadd og ikke har sollys og vitaminer og noe som helst som du trenger for å leve. Og ikke engang kan gå på do på normalt vis. Sånn at det var krevende, kan man si. Og den frykten da for det å innse at du kommer til å dø, den heftig. Sånn at jeg skjønner at folk mister vettet, det gjør jeg. Og hadde det ikke vært for at jeg hadde Jabari der, at vi hadde hverandre, så hadde vi sikkert mistet vettet, vi også. Men vi hadde hverandre. Sånn at hvis vi døde, så døde vi i hvert fall i lag. Men så var hele tanken der, ok, hva gjør jeg hvis han dør? Da er jeg her helt alene, jeg fast, jeg har ikke sjans. Så rå dere hverandre ned, da, på sett og vis. Altså litt sånn, nesten sånn oksytoksinutvekstingstype med kroppskontakt og... Ja, rett og slett. Altså, vi sto ved siden av hverandre til enhver tid. Sånn at det er nok det som berget oss, tror jeg. Og da jobber vi også godt i dag for at de andre rundt oss skulle kunne gjøre sin jobb, og de var jo også veldig glad for det. Og det var mange andre enheter som søkte seg til oss, fordi de hørte at vi var der, her er noen som faktisk de kan hjelpe oss medisinsk, de kan hjelpe oss med oppdrag, de kan ditt og datt. Så det var mange andre enheter da, som valgte å slå seg ned med oss da. Og vi prøvde å hjelpe hverandre så godt vi kunne. De kunne hjelpe oss med rekonnaissance, så vi kunne hjelpe dem med assaulting og medisinske greier og som førstehjelp og sånne ting. Og det var mange skadde. Hele tiden. Ja. Og da når det kommer andre enheter som ikke bare var sjokkert at det var en jente der, for det er den eneste jenta som noensinne har vært der, men at det var en jente fra Norge der. Så de var jo ganske sjokkert først og bare, hva gjør du her? Men så ble det en sånn greie for dem da, hvor de bare, det ble en sånn moralting for dem, en motivasjon, hvor de kom og satt seg ned ved siden av oss og bare ville si hvor mye jeg respekterte det at jeg var her, at de takket meg for det, og de syntes det var artig, sant, og ville ta et bilde, og ville signere et flagg, og det ble en sånn avbrudd for dem, fra alt det triste og trasige. Men da når det var faktisk noen som klarte å komme seg ut, overlevde og kom seg på sykehus, så trodde jo legene at de bare hallusinerte, at de var blitt gal. De fortalte, ja, men det var en jente i kjeller som reddet meg. De bare, nei, det er ingen jenter i Krynki. Og da jeg da kom på sykehus, så var det sånn, er det du som var i kjelleren? Ja, det var meg, og de bare, vi trodde de var gal. Så det blir en sånn, av og til så holder det bare å være der for folk, og få en liten motivasjonsspark, rett og slett, for at den holder ut litt lengre. Og akkurat den er veldig god å kjenne på. Det hjelper oss begge, tror jeg, begge parter. Så med tanke på det du nevnte med droner i sted, altså hvor de flyr de både høyt og lavt? De flyr rett inn i deg. De flyr inn i bilen, de flyr inn i vinduet, de flyr inn i huset ditt, de flyr overalt. Ok, og hvor langt unna altså, kan du vite, er det noen måte for å vite på at det er droner på vei, eller hører du de? Eller du hører det og ser det hvis du er god. Hvis det ikke er mye støy rundt deg, så kan du høre dem. Men FPV-dronene er såpass snar at du har ikke mye tid på deg. Kan du bare skyte på dem, så er de ferdige? Eller de er alt for snar. De er oi. Ja, FPV-dronene er jævla snar, så skal du være god så klart å treffe dem. De fer veldig fort, og treffer deg veldig fort. Så det er dem som bruker å jakte på oss i bilene også. Så når vi da kjører fra A til B til og fra posisjonen, så kjører vi for livet i mørket for å ikke bli truffet av droner. Selv om vi har antidrone-device på taket, det tar bare 80%. Så da er det fortsatt 20% av dem som kan treffe deg.
Sånn at hver gang vi skal bevege oss noen steder, uansett om det på do eller om vi skal vekk fra posisjonen i en bil, så må man rett og slett springe for livet eller kjøre for livet på grunn av droner. Og det er også heftig, for det er på ikke-eksisterende vei, og alle lyser av, så du kjører jo i blinde i høy hastighet. Ja, så du sitter med hjertet i halsen til enhver tid og bare ber om ikke truffe en jævla drone. Men etter at de begynte med fiberoptiske droner, så er løpet kjørt. Nøtter ikke med antidrone-device på taket, nøtter ikke med antidrone-device i ryggsekken. Fiberoptisk, den tar deg uansett. Så forskjell, altså de første generasjonsdronene i krigen, de var mulig å jamme eller bare skyte ned med jeg vet ikke hvordan det fungerer, hva slags mot? Ja, skyte dem må være gode, men det går an å jamme dem i hvert fall. 80% av dem. Men fiberoptiske klarer du ikke å jamme. Hva slags type droner, hvordan fungerer det? De har rett og slett en tråd bak seg, som gjør at de er tilkoblet piloten til enhver tid. Så vi klarer ikke å kutte signalet. Ja, selvfølgelig. Ja, det er disse som har ledning bak seg. Ja, og det er begge sider bruker det. Ja, men russerne begynte å ta det i bruk jævla mye i Donetsk i fjor høst. Og det var ikke koselig for oss. Vi klarte ikke engang å komme oss til posisjon. Alle ble utslettet av fiberoptiske droner uten å helt tatt se fienden. Du har ikke snakket noe om medsoldater, folk som har vært i troppen din eller enheten din, som du kanskje også har kunnet fornavnet på, i hvert fall kjent igjen ansiktet på. Hvor mange av de døde fra du kom ned til 2022 og utover? Hvor mange av de nærmeste har du mistet? Jeg har faktisk ikke tall på det. Jeg har... Det er alt for mange til at jeg helt kan telle dem, men jeg hadde jo tenkt da at jeg skulle lage sånn memorial bracelet som er vanlig militær, ikke sant? Men det er alt for mange navn. Så jeg måtte lage genser i stedet for. Så bak på denne genseren for eksempel, så er det 65 navn. Men de 65 navnene er ikke alle. Det er bare alle som har dødd ved siden av meg i mitt lag. For de som ser på YouTube, er det en spesiell logo du har på brystet her? Det her er Ukrainian Trident, det er det nasjonale symbolet til Ukraina. Det her er Marine Corps-logoen. Men jeg måtte rett og slett lage en genser for plass til alle navnene. Altså ikke alle jeg kjenner som er døde, det er veldig, veldig mange. Ja. De har laget flere gensere. Men 65 stykker som har dødd ved siden av meg på oppdrag som tilhører mitt lag, det er 65 for mange. Husker du den første? Det første av de som på en måte stod deg nær? Egentlig ikke, for det ble så ofte og så tett på at det blir... Altså jeg husker når Navy SEAL Dan døde i Bakhmut. Jeg kjente han, jeg hjalp han å komme inn i laget vårt i Ukraina. Hyggelig fyr. Jeg husker når han døde. Jeg husker da en i mitt lag mistet foten for han tråkket på en mine. Jeg husker da en... eldre fyr som så ut som en ottoman, og hans kallenavn var ottoman, døde, altså vi brukte i skogen og spille biljard på telefon, og så var jeg med han et par ganger og hentet ut døde fra rødsone. Og så et par dager etterpå så var han død, fordi han ble skutt etter med raketter, og ene beltet gikk av, sånn at vogna ramlet opp på han, så han mistet foten, armen og døde momentant. Jeg husker... Det er mange jeg husker som har dødd på mange oppdrag, men det blir egentlig bare å gå i ett. Det blir ikke sånne enkelt hendelser. Det blir mer et basseng egentlig, av bare død, hvor du ser mange døde, vrengte kropper, for vi må jo også bære kroppene deres, vi må se dem dø, ikke sant? Men Greg, som nå døde nylig, han var jo da vår beste venn, min kompanisjef, forloven vår, gudfaren til våre barn. Desidert en av de hardeste. Men alle setter jo spor, ikke sant? Alle er trasig. Men Greg vil jeg si var en av de hardeste desidert. Men også det å dra på oppdrag og være den eneste i laget som overlever, den tror jeg kommer til å sitte resten av livet. Og ikke bare være den eneste som overlever, men å måtte sitte ved siden av kroppen deres i 10 dager. Det er jo menneskelig. Jeg vet ikke helt om man er ment for å takle det, men
det noe jeg gjorde. Jeg måtte gjøre det. Og det kommer til å sitte i meg resten av mitt liv. Og det å vite at jeg enda ikke har fått dem hjem, det det verste. For i mitt hode så jeg ikke ferdig på oppdrag før jeg har fått dem hjem. Sånn at jeg fortsatt fast på det oppdraget. Og hvor lenge jeg kommer til å være det, det vet jeg ikke. Men jeg kommer i hvert fall ikke til å gi meg før jeg klarer å få dem hjem til sine. I mitt hode så de fortsatt på oppdrag. For det om jeg satt ved siden av deres døde kropper i 10 dager. Jeg så dem døde ved siden av meg. Jeg satt ved siden av kroppen deres i 10 dager. Men i mitt hode så de fortsatt på oppdrag til jeg klarer å hente kroppen deres ut. I denne kjelleren? Nei. Men det ikke noe annet sted? Nei. Sånn at det blir sånn... Det lett å sette seg i en felle da, hvor du tenker hvorfor meg og hvorfor ikke dem. Må jeg være i daglig kontakt, eller må ikke. Men jeg i daglig kontakt med familien deres, sant? Jeg hører på dem med sorg. Jeg skjønner at det feil for dem. Det feil for oss også. Men de var lagkameratene våre. De var på vårt oppdrag. De var med oss. Så det vår jobb å få dem hjem. Så jeg tror ikke... Altså det mange ting vi bare nødt til å ta med oss og gå videre til neste oppdrag, neste dag. Krigen ikke ferdig, og oppdragene ikke over. Men det sånne ting som man helt sikkert ikke ment for å håndtere, men du må bare gjøre det, fordi det jobben din. I hvert fall ikke det volumet. Man skal ikke tåle et sånt type volum. Jeg tror ikke det, man kan ikke være skrudd sammen for det. Nei, men så igjen så havner man i det der med at alle dagene våre så ekstreme motparter av godt og ondt. Vi får en glad nyhet om at en lager våre har fått en datter, og neste telefon en time etterpå så får vi en telefon om at en vi kjenner drept. Og sånn går hver dag. Det går opp og ned på ekstremt godt og ekstremt ondt hele tiden. Altså vi hele tiden nødt til å justere det dag etter dag etter dag. Og så blir det sånn at når du da har fått treninga du har og implementert at altså, du alltid en marine først. Uansett hva du har vært eller kommer til å være, så du alltid en marine først. Så du må alltid ha den mentaliteten og tenke på jobben og tenke på oppdraget og ha fokus. Du kan ikke bare sette ned og skrike for du en marine, ikke sant? Så du får jo alltid den påpekt da. Altså folk har jo forståelse hvis du leier av og til, men du kan ikke bruke for mye tid på å leie for du en marine. Men på en måte, når du sier det marine, det da en automatisk at du skjøtter ned på en måte alt av, skal vi si, det emosjonelle eller ting som, når du liksom ser folk rundt deg som står der nær liksom dør, så du på en måte opptrent, opplært til å liksom holde følelsesgreie-opplegget ute? For min del vil jeg ikke si at man shutter det down akkurat. Det blir mer en sånn med at du bare skifter fokus. Du tenker at ok, ja, det sant, jeg må fokusere, jeg må gjøre jobben min. Jeg må tenke på oppdraget. Sånn at du bare skifter fokus fra å kjenne på de følelsene til å fokusere på å gjøre jobben din i stedet for. Følelsene der uansett. Ja. Du har selvfølgelig øyeblikk hvor du lei deg, men du får det hele tiden inn i systemet ditt at gjør jobben din, hold fokus. Sånn at det kan jo hjelpe til også, mener jeg da, å bearbeide ting uten at du bryter sammen. Men altså helt ærlig, for de fleste jeg kjenner, sikkert med meg selv også inkludert, men det her gjelder spesielt da for spesialstyrker, vil jeg si, så må man også være litt psykopat, tror jeg. Altså ikke ondskapsfull psykopat som for Hannibal Lecter, men... Vi skjønner hva du mener, ja. Ja, altså vi kan sitte i en øyeblikk og drepe folk og se på at en blir blåst i fillebiter, og så bare drar vi hjem, og så en time etterpå sitter vi og drikker te og spiser lunsj og flirer av noe annet. Det er ingen som mister matlyst da. Det er bare nok en dag. Og vi sitter bokstavlig talt og drikker te og flirer og prater om, ja, når jeg drepte han der, og så kom en drone etter meg, og jeg måtte skikkelig på do. Og poenget med historien vår var ikke at noen ble drept, det driter vi. Det var det at han måtte på do, og hvordan han da måtte gjøre det, men som ble jaktet på med en drone, så det er det vi synes er artig. Sånn at vi alle sammen blir nok litt psykopat, tror jeg, for å kunne gjøre den jobben. Altså, hvordan man kan klare det på en god måte. Jeg tror det er forståelig for alle som skjønner hva det med at det er det kanskje det nærmeste begrepet, eller liksom hvordan man føler seg litt kanskje som en psykopat
på en måte i den miksen av sinnssyke ekstreme ting som skjer. Altså, vanlige folk vil jo se på en psykopat i hvert fall. Hvis du i det hele tatt kan drepe noen og så bare ferdig spise pizza etterpå. Altså 20 minutter etterpå så spiser lunsj, eller du sitter og drikker te og flirer med folk av hvordan du drepte noen. Da vil jo folk flest se på en psykopat. Hvis de hører på det vi kaller black humor, så tenker de at vi er psykopat. Men det er jobben vår. Det er det vi er trent til å gjøre, det er det vi får betalt for å gjøre, det er det vi... Altså alt av utstyr vi har, alt av trening vi har, er ment for det. Men folk vil ikke høre det mentale aspektet av det, hvor det er normalt for oss. For da er du en psykopat, ikke sant? Men altså, til syvende og sist så blir alt det normal. Og det er det som er skummelt, at det blir normalt. Ja. Har du drept noen russiske soldater? Det er jo det ene spørsmålet man ikke har lov å svare på. Har du drept noen, og hvor mange har du drept? Og det er kanskje ikke det man skal spørre om heller? Det er en så gyllen regel. Det er det første jeg lærte faktisk av de gamle veteranene fra 2. verdenskrig. At man aldri måtte spørre dem, har du drept noen? Jeg må beklage hvis jeg brøt en eller annen slags kutyme eller høflighet. Ja, ikke sant, det er jo et... Ikke sant? Men vi kan bare droppe oss, vi hopper bare over det, liksom, fordi det er jo et naivt spørsmål fra en sivil fyr. Altså, det er noe vi aldri prater om. Jeg har aldri spurt min ektemann om det en gang. Jeg vet at han har drept mange, men jeg vet ikke hvor mange. Jeg spør han ikke om det, og han spør ikke meg heller. Nei. Vi er veldig klare over det jobben vår, så at det skjer, men tallet på det, da tror jeg man går over på den åndspsykopatgreia igjen, hvor man har sånn der rissing i veggen. Åpenbart. Ja. For det er jo liksom men er det noe man snakker om i opplæringen? Kan man snakke om det da? Altså, er det noe man snakker i opplæringen, forbereder folk på at sitt første... Det finnes ikke i opplæring i ukrainsk, men i den opplæringen vi gir dem, altså jeg og Jabari, så prøver vi å forberede dem på hva som kommer til å skje med deg mentalt under det første oppdraget ditt. For det første oppdraget er bestandig det som velter deg. Så vi prøver å forberede dem på hva som kommer til å skje i dagene etter de første oppdrag, hva som kommer til å skje etter første gang du dreper noen, og hva som kommer til å skje første gang du ser noen bli drept. Altså noen av dine. For alle de 3 tingene kommer til å skje. Det er ikke et spørsmål om det skjer, det er bare hvor mange ganger skjer det, og når skjer det. Så vi prøver å forberede dem for første gangen, for det er alltid det som har noe å si. Første gangen så trenger de litt tid etterpå for å klare å justere seg. Det er mye combat stress og combat dreams og det som hører med, og det er da også som avgjør da om du kommer til å slite med det i ettertid eller ikke. Så vi prøver å gjøre det, men hvis du bare tenker på ukrainsk trening, så finnes ikke det i systemet i det hele tatt. Nei. Er det viktig å liksom være forbereder på den, er du en person før og etter? Noe sånt? Ja, altså for oss er det mer sånn, vi sier til dem, vær klar over det at etter de første oppdrag så kommer det til å bli litt gal, og det er helt ok. I et par uker etterpå så kommer du til å ikke være stabil. Du kommer til å ha mareritt, du kommer til å være stresset, du kommer til å spy, du kommer til å være sint og lei deg og forvirret, og det som er, bare la det skje. Bare ri det ut. Det er helt normalt. Og når de da får høre at det er normalt, så er de ikke så redde når det skjer. Og da tenker de at ok, men vi gir det bare noen dager da, og så ser vi om det er sant at det går over. Stort sett så hjelper det dem. Men hvis de bare blir sendt ut i det, og så blir de sittende alene og tenker hva er det som foregår i hodet mitt, og det bare baller på seg, de bare graver seg ned i en mørk grop alene, da sliter de. Men alle blir gale en liten stund etter det første. Mer eller mindre, større og mindre grad. Du hadde en historie her i den nevnte podcasten med våre dårlige venner, holdt jeg på å si, hvor du forteller om at du også møtte en gjeng som da ble sånn overrasket at det var en ung jente, altså en kvinne ved frontlinja, og så hadde du ikke, jeg lurer på om du ikke hadde noe våpen, og så fikk du da en Glock av... Det var en morsjon. Det var morsjon. Ja, da ga han kommanderen, det var den gang jeg var i GOR, før Marines. Det første, alle var overrasket i det øyeblikket jeg kom til Ukraina, at det var en jente der. Jeg var den eneste jenta på basen, jeg var den eneste jenta som kom på oppdrag. Og når kommanderen så meg da en time før vi skulle til morsjonen, så bare kjekket han på meg, svær fyr. Og så tok han Glocken av seg selv og ga den til meg og sa her, bruk den hvis du må. Og da mener han hvis jeg må ta livet av meg selv, ikke sant? Hvis det er sånn at jeg havner i en kjip situasjon og far blir tatt til fange, så er det helt klar regel om at de bare dreper oss selv. Okay. Sånn at det var ment for at jeg skulle kunne forsvare meg selv, rett og slett. Så det han gjorde for å være grei.
Og jeg har satt veldig pris på det. Var det nesten sånn muntlig protokoll, at det bare sånn, havner du liksom hvis du ferdig med å bli fanget, da bare bruk klokken, da bare skyter jeg, ikke tenk på det. Altså vi har en avtale, fordi vi bryr oss om hverandre, så har vi en avtale at hvis man ser at en av oss i en sånn situasjon at det ikke noen andre veier ut, altså det finnes ingen andre alternativ, og den ser at vi ikke klarer å ta livet av oss selv, så vil en av mine i laget drepe meg da, for å være barmhjertig, for han bryr seg. Så vi har en avtale mellom oss. Ser de at jeg havner i en situasjon, det finnes ingen andre vei, da setter de en kule i meg. For å bli tatt til fange er ikke et alternativ. Det en skjebne langt verre enn døden. Men har vi mulighet til å drepe oss selv, så gjør vi selvfølgelig det. Og det jo noe vi spør alle sammen som kommer inn i laget også. Hva gjør du hvis du tar til fange? Svaret helt klart at ta med livet av seg selv. Fy faen, men det må være lettere sagt enn gjort. Altså, bare sånn det, ikke hvis du tar til fange, da det veldig lett. Da må du overbevise ditt eget sinn om at det faktisk for det jo den viljen eller kampen for å overleve og for å leve. Også da ligger jo sånn dyrisk i oss at vi har jo du skal ha en gjennomføringsevne for å gjøre det også, må ikke det? Jo, men hvis du har sett alt for mange ganger hva som skjer hvis du blir tatt til fange, så blir det sånn det her min vei ut, eller jeg kan velge å leve i tortur og et mareritt på ubestemt tid. Og da velger man veien ut. Så det ikke et spørsmål. Altså, du veldig klar over hva som skjer hvis du blir tatt til fange, og det ikke noe pent. Det en skjebne langt verre enn døden. Til de andre slagene, så vi har vært gjennom Mosjøen, har vi pratet om. Og så det Krynki. Krynki har vi snakket litt om. Og så har det også vært i Dnipro og Donetsk. Dnipro ikke en front, men Donetsk det. Kampene ved... Ok. Så hvor det noen av... Altså hvor stor forskjell det på disse opplevelsene her av hvor ordnet skal vi si hvor forutsigbar den opplevelsen i forhold til å være liksom en del av troppen, enhet, en base som hvordan skal jeg formulere det, at liksom hvor logistikk og rotasjon, og at det går på skift, og at det mat og søvn. Det finnes ingen base, det finnes ingen rotasjon, det finnes ingen system. Vi står for alt selv. Sånn at, altså for helt fra starten av skjønte vi jo at hvis vi ikke ordner det selv, så vi løpet kjørt. En som har blitt annerledes gjennom krigen at i Mosjøen så var det en andre verdenskrig-opplevelse. Fra juni av så ble det en dronekrigføring, og vi var med på utviklingen av dronekrigføringen også. Men det har aldri vært en base, det har aldri vært et system rundt oss, et støtteapparat rundt oss. Vi har måttet jobbe ræva av oss for å få alt selv. Kjøretøy, penger til å reparere kjøretøyene, medisinsk utstyr, hjelmer, vester, Starlings, Ecoflows, generatorer, alt vi trenger har vi måttet innhente selv, og mesteparten av det har vi fått fra Norge. Så vi har... På norske leveranser fra private aktører og bidragsytere? Ja, vi har hatt 2 grupper som hjelper oss ekstremt mye, og ingen av dem ute etter PR og fortjeneste, så de har ikke vært i media og ingenting. Men det veteraner, og det... Respekt. Ja, det stor respekt av det. De har reddet mange liv, for å si det sånn. Bare de hjelmene de ga oss har reddet i hvert fall 3 liv som jeg vet om. Fordi kulene stod i hjelmen, og hadde det vært de ukrainske hjelmene, så hadde det gått igjen da. Men det 2 grupper da. Så det en som heter Nordcrew, som veldig privat av seg, og bare jobber og står på for oss, og leverer. Og så har man en gjeng da med både aktiv tjeneste og veteraner. Jeg vet at samtlige av veteranforeningene i Sørøst-Norge heldigvis for oss stemte ja til å hjelpe oss. Og Equinor har også hjulpet oss i den gruppa der. Så de har stått på med logistikk og med transport og med innkjøp og levering av utstyr som vi desperat har trengt. Masse soveposer blant annet, og alt vi har trengt da for å ha en litt mer komfortabel hverdag og større overlevelsessjanse, rett og slett. Så nå også venter vi på et par kjøretøy og en ny leveranse som kommer om et par uker, som kommer til å hjelpe oss masse. Så jeg vet ikke hva vi skal gjort uten dem. De har hjulpet oss i 3 år i strekk, og hjelper oss fortsatt. Og det som står mest respekt av akkurat det, de gjør det uten noe fortjeneste for det selv. Det jeg virkelig hater, det war weasel som får deg til å rett og slett
utnytter frontline fighters da, og får dem til å stå på Facebook som noen hjemløse tiggere med skilt sånn, vi trenger hjelp, eller takk for ditt og datt. Det stygt. Altså, du har meldt deg frivillig og lagd en organisasjon som skal levere utstyr til oss i fronten. Og så skal de i fronten bruke tid på å stå og tigge på Facebook for at du skal få mer penger og oppmerksomhet, sånn at du kan gå i avisa og få klapp på skuldra. Har det i Norge? Ja, eller bruke de pengene på administrative greier og dyre hotell når du reiser til Ukraina. Det finnes mange av dem. Noe du vil trekke frem da? Noe du vil trekke frem? Kanskje på et senere tidspunkt, ja, men det finnes mange av dem. Det finnes mange av dem som leverer biler som det ser fint over Facebook. Jeg har levert 100 biler, men de 100 bilene kan ikke brukes for det er bare vrak. Som jeg har prøvd å si at det er bedre å levere 10 biler som funker, for husk på hvem du leverer det til. Du har meldt deg som frivillig til å skaffe biler til folk som ikke har råd til å skaffe de bilene selv. Den skal brukes i frontlinja. Du kan ikke sende en bil som kollapser i frontlinja så folk dør. Det er en grunn til at vi må ha en stødig bil. Vi skal komme oss fra A til B i en sikker bil i høy hastighet for å redde livet vårt. Vi kan ikke risikere at motoren havarerer, eller understellet ramler av, eller at dekkene sprenges, eller at bremsen ikke fungerer. Men de sender sånne biler. Så at det ser fint ut. Jeg har sagt dem, send heller 10 biler som fungerer, som får sitt formål, i stedet for å skryte på Facebook at du sendte 100 biler, og alt er bare vrak. Alt er bare skrap, og ingen har råd til å fikse dem. Du vet jo det. Da hadde vi kjøpt bilene selv. Ja. Så det er sånne ting da, som bare går imot det de prøver å gjøre da. Jeg blir litt overrasket når folk blir så opptatt av det sånne her, og det er jo sånn helt eksepsjonelt med dette her med den eksponeringsbiten. Vi snakket jo tidligere om de soldatene som tar bilder av seg selv, og så flykter de etterpå. Sånn, det der behovet som mennesker har, noen mennesker har for å iscenesette seg selv som modige. Jo, men du har jo også fått deg krigsturister nå. Du har jo flere som reiser for å lage TikTok-filmer. At altså, jeg reiser i Ukraina. Yes. Altså, det har ikke jeg sansen for. Da har du bare behov for å få PR rundt deg selv og ikke noe annet. Og så utnytter du folk som er i krig for å få den PR-en, ikke sant? Det er stygt. Krigsturisme, ja, det har vært borti, jeg skal ikke si så mye om det, men det er vel noe som på en måte har slått meg også, det bare å dra inn uten at du gjør egentlig ikke noe reell forskjell med din tilstedeværelse, annet enn å kunne liksom snakke om det og skryte av det etterpå, og så rett og slett å bare være oppleve og ta bilder litt sånn, ja, jeg synes krigsturisme er veldig dekkende ord på det da. Bare for å få likes, for å få oppmerksomhet, se hvor jeg har vært, og så prøver å gjøre det til en dramatisk skummel ting. Det er mange som reiser også med vest og hjelm, og ikke måte på hvor den ser ut, for at det skal se skummelt ut. Men i 80% av landet så er det samme som å farte rundt i Oslo, ikke sant? Hvem er disse menneskene her da? Hvem er det? Men det er et godt spørsmål. Det er noen rare figurer som... Er det politikere? Er det byråkrater? Nei da, det er sivile. Pressefolk? Sivile folk som... Det er sivile som enten drar dit for å påstå at de hjelper til med noe når de ikke gjør det, eller som bare er der rett og slett for å lage en TikTok-film og si at jeg har vært her, eller som påstår at de er i fronten og er en soldat når de ikke er det. Det finnes dem også. Det høres ut som en sånn ekstremversjon av de folka som gir penger til uteliggere mens de filmer de. Ja, akkurat som det. Så de tar jo da og utnytter folk som er i krig og som faktisk lever under et helvete for å få PR, for å få oppmerksomhet, for å få likes eller fundraising eller hva de er ute etter. Jeg håper de blir callet ut på det. Altså. Jeg har gjort det mange ganger. Jeg hadde jo ikke Twitter før krigen. Jeg lagde Twitter bare for å kvitte meg med folk som gjorde det. Og det var jo sånne som prøvde å fundraise i mitt navn, sant? Så svindlet for å få penger. Fikk masse penger, og folk trodde det gikk til meg og mitt lag. Ikke en krone, det gikk til oss. Sant? Så jeg måtte åpne Twitter da, for å få folk til å forstå at hør her, ikke send penger dit, det her er ikke oss. Ja. Når du kommuniserer både med disse folka som kommer med utstyr til og sånt, det er jo litt nysgjerrig på hvordan fungerer egentlig som en praktisk kommunikasjon både mellom enheter med Kyiv, med hjemme i Norge. Kan man bruke vanlig mobiltelefon ved frontlinjen? Hvordan funker alt det her? Ja, vi bruker vanlige mobiltelefoner. Vi bruker selvfølgelig krypterte apper da, som Signal og WhatsApp. Og så har du jo selvfølgelig ikke lokasjon på, og du sitter ikke og livestreamer på TikTok, ikke sant? Men, så vi tar jo forhåndsregler. Vi sitter ikke og sender GPS-koordinatene våre rundt omkring. Sånn at vi kommuniserer en vanlig telefon med krypterte apper. Men
den eneste kommunikasjonen jeg har med Norge jo akkurat de her hjelpecrewene våre som hjelper oss med utstyr og det som Og jeg som maser på deg, så kommer du til Norge snart. Skal du intervjue? Det var en podcast her og der da. Helvete. Nei, men for oss også så har det at jeg hadde en plattform da, på grunn av de dustene jeg prøvde å utnytte oss, som gjorde at jeg åpnet Twitter for eksempel da, og at det ble mediegreier. Så skjønte vi at ok, vi har to valg. Vi kan enten la andre utnytte oss og få PR og funding for det, eller så kan vi gjøre noe godt for oss, og alle vi kjenner for det. Så jeg bruker min plattform da, til å kunne hjelpe oss og alle andre enheter vi kjenner. Så hver gang jeg får noe, så tar vi bare akkurat det vi må ha, og alt annet som til overs, altså ekstra, tourniquets, hjelm, soveposer, uansett hva det måtte være, så gir vi det til alle andre enheter vi kjenner. Og når vi ferdige og vet at ok, nå skal vi flytte til et annet oppdrag, vi trenger ikke akkurat det her nå, så gir vi det til de andre som vi vet trenger det. Og noen trenger kjøretøy, vi hjelper dem å skaffe det. Så vi har brukt min plattform da, til å kunne hjelpe oss og dem vi kjenner med å få de tingene vi trenger, og det har vært fantastisk hjelp. Så sånn sett så har sosiale medier hjulpet oss masse. Men vi styrer også unna alle dem som ikke legit. Altså vi styrer unna war weasels, vi styrer unna dem som prøver å utnytte oss, og vi styrer unna war profiteers. Så vi holder oss til våre trofaste. Vi skal gjerne spørre litt mer om det sånn psykologiske og mat og søvn og alt dette her, både før, under, etter, men litt sånn bare status akkurat nå. Kan du si hvor i Ukraina du kommer fra? For du reiste på onsdag. Ja. Kan du si liksom, hvor du har vært i siste tiden, eller? Altså, den siste tiden så har jeg vært i Dnipropetrovsk, det et stort område da. Men jeg har jo da overflyttet til spesialstyrkene fra Marines, så jeg ikke lenger i infanteristyrkene lenger. Jeg var først med spesialstyrkene, og så ble jeg i Marines, og så var det lenge snakk om å flytte meg tilbake til spesialstyrkene. Men jeg da som, kan du si kanskje jeg er litt krigsskadet, eller bare skadet, jeg vet ikke hva det men et par hjerneskader for mye. Men jeg ville ikke. De ble nesten sint på meg til slutt og måtte slepe meg ut av skyttergravene og bunkersene, for det har sin charm. Kanskje for at jeg er fra Finnmark, jeg vet ikke. Men det å sitte i den møgle, skittende, råttende kjelleren med mus og kakelakker og det som var dårlig kost og måtte springe for livet på utedo for jeg ikke ble skutt av en drone, ikke sant? Det hadde sin charm. Det var bare sånn der ja, det skittet og jævlig, og alt var dritt. Men jeg bare ville ikke ut derfra. De måtte rett og slett slepe meg ut av den bunkeren. Sånn at jeg hadde valget veldig lenge med å sitte og ha det veldig komfortabelt på headquarters og være spesialstyrker, sant? Og jeg kan være på restaurant, og jeg kan ha et vannklosett. Jeg kan ha strøm. Jeg kan ha et kjøleskap. Det er så mye fancy. En dusj, fasiliteter, sant? Luksus. Sånn at spesialstyrkene er artig, det også, men når jeg sier artig, så må du ta det fra mitt ståsted. Da. Det er ikke sånn at vanlige folk synes det er artig. Men det er sånn, du må tenke så mye mer. Alt er kalkulert, og alt er planlagt. Du er veldig mye tryggere, fordi du har et system. Du har veltrente profesjonelle soldater på et veldig høyt nivå. Du har det utstyret du trenger. Sant? Du trenger bare å tenke på oppdraget. Oppdraget er relativt trygg, fordi du har support, du har støtte, du har utstyr, du har veltrente team rundt deg. Så selv om det er high-risk oppdrag, så er de veldig mye tryggere, og sjansen er mye større, og du får veldig mye større resultater ut av de oppdragene du gjør. Kontra infanteri, hvor det bare er dritt, og du har sure commanders, og du har dårlig utstyr, og du bor i skittende bunkere og skyttergraver og gjørme, og ingen mat, og ingen do, og ingen vann, eller skutt med drone, artilleri, og det er elendighet. Men for meg da, så hadde det sin charme, så det må jeg bare si. Sånn at så jeg var så skikkelig lei meg da de begynte for et år siden, over et år siden, bare å skulle ha meg tilbake i spesialstyrkene, så var det sånn her, ja, men jeg kan jo ikke dra uten Jabari, så han må jo bli med meg i laget mitt, sånn at da må jeg jobbe med det. Ja. Og så tok det masse tid med hans papirer, fordi han er offiser. Og jeg må ærlig innrømme at jeg var ikke lei meg. Jeg strivde sånn med Assault Company våre, i der rottebunkerne våre. Sånn at når det begynte å være snakk om at nå går papirene hans i orden, så var det sånn, det var en sånn litt sorg. Men så kom Donetsk. Og der var det helvete med de fiberoptiske dronene. Ja.
Og dette her i 20... Det var i fjor høst. Fjor høst, ja. Og da mistet vi en halve platoon bare på en uke. Hvor mange mennesker det? I en platoon så det ca. 30 stykker. Og Jabari sa nok er nok, og jeg sa nok er nok. Og så vi nekta, vi hadde 10 stykker igjen, og vi sa nok er nok. Jabari sa jeg sender ikke dem til å dø. Gjør hva dere vil med meg, jeg nekter å la mine 10 siste dø. Og da straffet de han, og saboterte hans transferpapirer. Ta det en gang til, altså, hvem straffa din ektemann? Bataljonssjef og brigadesjefen. Ok. Sånn at, fordi han nekta å sende de siste 10 vi hadde i døden, så saboterte de hans transferpapirer, og skulle sende han til en annen enhet som straff. Og da ble hans overføring til spesialstyrkene med meg utsatt. Og min nye sjef da begynte å bli mer og mer irritert. Hvor blir du ut av? Hvorfor sitter du i den teite bunkeren din? Det var trist. Men til slutt da så måtte jeg bare si det fra meg da, og gå tilbake til spesialstyrkene. Og det er også, nå som jeg er gravid, så er jo det kjempefint. For da kan jeg leve mer normalt og tryggere. Og det er jo artig for meg, men spennende ting man gjør der. Veldig lærerikt og utfordrende og spennende å være i spesialstyrkene. Men livet er, til tross for at man nesten dør og blir skutt etter hver dag, så er livet så veldig mye enklere i infanteri, for du trenger ikke å tenke så mye, du bare overlever, ikke sant? Ja. Så det er et helt annet nivå og helt annet game, både globalt og nasjonalt og det som er. Har du fått, sånn, vi har jo ikke snakket noe om at du er gravid og sitter og holder på, hvor mange måneder på vei er vi her? 6,5. 6,5, ja. Så babyen er ferdig, den? Ja, snart, det begynner å merkes. Sånn at, er det ikke til 6 måneder at babyen er ferdig, og så skal den bare vokse? Jo, det er Vita-luka er 24, og det er akkurat 6 måneder. Ja. Og så skal den bare vokse etter det. Men kommer det altså, noen helt nye bekymringer inn i livet ditt? Altså, for nå er du 2, og så har du en ektemann der ute som er ute i skogen et eller annet sted i Ukraina. Og datteren min har akkurat kommet med meg ut av Ukraina. Og? Min datter, hun har vært i Ukraina med oss, og hun har akkurat reist ut av Ukraina med meg. Du har en datter, ja. Hvor gammel er hun? 19. Så hun har vært i Ukraina med oss i skogen, og så har vi tatt noen svangerskapsbilder i skogen. Vi gifter oss også i skogen, sånn sett er det jo ikke noe nytt at vi har alle våre events i skogen en plass, men... Har det kommet noen nye bekymringer, altså, med tanke på at han er ved frontlinje, eller der inne, at skal det skje noe med han, eller er det sånn business as usual, sånn mentalt sett? Nei, så nå når vi er ute av Marines begge to, i infanteriet Marines, så er hele den panikkfasen over. Men hele første trimester så var jo jeg i fronten, begge to. Ikke å anbefale med tanke på hyperemesis og utedo og sånne ting, men da var det kritisk, for da var det mye press på oss, i og med at han skulle bli straffet for ikke å sende våre 10 siste i døden. Og vi visste da at jeg var gravid, sant? Og når som helst, selv om jeg da kan si jeg er foreigner, jeg slutter, så kan ikke han det, og så sender de han som straff inn i døden. Da var det stress. Sånn at hele første trimester var lite hyggelig. Men i midten av februar så for jeg til spesialstyrkene, og han ble da sendt til den straffeenheten, som viste seg ikke være en straff i det hele tatt. Som vi nå hjelper med å bli combat ready, mens vi venter på hans transfer til spesialstyrkene med meg. Så nå driver vi bare egentlig og koser oss i skogen i trygge avstander, og hjelper denne helt nye etablerte bataljonen med å bli combat ready, rett og slett. Men var du nærme frontlinjen altså mens du var gravid? Jeg var i fronten i Donetsk. Og visste du at du var gravid? Vi fant ut der at jeg var gravid. Shit. Så vi var i frontlinjen i Donetsk når jeg fant ut at jeg var gravid. Fy faen. Og da var det, hvordan greier du å trylle frem en sånn der, hva heter det? Graviditetstest? Ja, den finnes heldigvis overalt. Vi har jo vanlige butikker rundt oss, vet du. Okay. Vi har til og med burgershopper, den ene ble sprengt, men vi hadde burgershopper også. Men jeg skulle vise, jeg hadde bokforlegger med meg, vet du, skulle jeg vise den kule burgershoppa vi hadde, så kommer det frem, og så var det bare plankebiter overalt, og han bare, hvor er den? Og han bare, den var her i sted, jeg lover. Den var sprengt. Men sånn er det av og til. Ja, men når vi er inne på mat, altså, hvordan funker det, og det er sikkert ganske sånn faser også, det som vi sa innom 2022 er sikkert veldig annerledes enn 2024 og 2025. Ja. Hvordan var det med mat og søvn
For det jo den eneste rutinen som må repeteres jevnt for å holde ut i dette. Hvordan var mat og søvn 2022-2023 versus nå? Altså det som overrasket meg mest fra første stund var at jeg faktisk klarer å sove igjen av bomber, uansett. Så til og med Marsjun, første oppdraget, hvor jeg da ble bombet og satt i en kjeller og lyst av og til i tak for å se hvor lenge den holdt. Og hver gang vi kom opp så var en eller annen vegg borte. Så var det sånn at ok, men jeg må sove uansett. Så dør jeg. Jeg sitter nå her. Så jeg har klart å sove gjennom alle situasjoner. Rett og slett fordi jeg må. Det hjelper meg ikke hvis jeg ikke gjør det. Mat har vært lite av når man på oppdrag, men når man ikke på oppdrag så har man jo tilgang til vanlig mat rundt det, for vi jo alltid i en sivil landsby, hvor det matbutikker og sånne ting. Problemet at vi ikke har kjøleskap, så vi har ikke veldig store alternativ for hva slags mat vi kan ha. Ja. Men vi har jo også en kokk i kompaniet som lager mat for oss, og da det mye kylling og ris. Okay. Og mye potetsuppe. Så, men vi må jo handle mat selv da. Vi kan ikke belage oss på å få mat fra militæret, for da det bare mugla drit som kommer fra Kyiv. Oi, mugla drit? Rett og slett. Mugla, utgått på dato, det dårlige sted. Hva var de sender derfra? De sender et knallhardt brød som ikke kan spise, så det mugla ost, og så et par bokser tunfisk, og det det du får. Sånn at vi kjøper jo alt av mat selv da, på lik linje med at vi kjøper alt annet selv. Vi kjøper drivstoff, og vi må betale Starlinken selv, og vi betaler alt selv. Så havregryn, og så, når jeg bare tenker sånn helt simplistisk, sånn der havregryn med vann, det sånn, det en luksus man ikke som har tilgang på. Korn for eksempel, som Altså igjen da, uansett hvor vi hvis vi ikke inne i en combat zone da har vi nesten ingen mat i det hele tatt. Da bare holder du ut mens det står på. Men overalt ellers så har du jo tilgang på matbutikker og sånne ting, da, så du kan jo kjøpe deg en steak hvis du vil. Ja. Du kan fære på en burgersjappe, fordi altså, fra sommeren 2022 til nå så har de blitt veldig flink med at uansett hvor det militær bevegelse, så setter de opp 2 ting. De setter opp en militærsjappe med klær og utstyr, og setter opp en burger- og shawarma-sjappe, sånn burgervogn. For de vet jo at alle soldater vil ha mat. Ja. Så uansett hvor man i fronten, så finner du en burgersjappe. Interessant. Så det så søvn og mat, ja, det var ikke noe mer komplisert enn det? Nei, det ikke det. Du sover må du uansett, så det gjør vi. Vi sover på skift hvis vi må da. Det interessant da, hvordan, du må fortelle litt, kanskje ikke det så komplisert, men jeg må innbille meg at det kanskje være veldig individuelt hvordan man håndterer dette her, men det overgangen fra krigszone til trygge omgivelser, da, for eksempel i Ukraina, da, til å komme hjem igjen til Norge. Fortell litt om det, hvordan fykker du med huet? Det helt pyton. Altså, i fronten så jeg veldig komfortabel. Jeg har det veldig fint. Til tross for at det drit, og at du kan gjøre alle tingene der da, men det komfortabelt. Jo lenger ut av fronten jeg kommer, jo mer ukomfortabel blir det. Jo mer stresset blir du, jo mer støy og kjas og vas det. Sånn at når vi i fronten, uansett front, vi det. Vi med enheten vår, med en familie. Sant? Vi sover i lag, vi går på do i lag, vi spiser i lag. Vi deler drømmer og sorg og tårer og glede og bryllup og bursdager og død og elendighet. Sant? Vi deler alt. Vi deler seng. Når vi med enheten i fronten, så lever vi i vår egen boble, i vårt eget liv som ingen andre forstår. Og vi har hverandre til enhver tid, oppå hverandre. Så der jeg veldig behagelig, komfortabel. Med en gang du går ut derifra, så det plutselig at du føler deg naken. Sånn, hvor de? Jeg alene? Hva gjør jeg? Og så begynner alt det der kjase og støye. Da har du sivile folk som dytter i køen og tuter i trafikken, og mas og kjas om regninger og politikk, og folk som ikke aner hva krig og fred og kjærlighet de bare skal klage på Facebook og hyling og roping om ting de ikke aner noe om. Og som ikke har noe forståelse om det livet du lever. Altså, det som å hoppe ut av en annen realitet, et annet univers, og så havner du bare blant masse aliens som ikke aner noe om din tilværelse og din hverdag. Sånn at den veldig ukomfortabel. Altså, uansett om det i Ukraina eller Norge. Men i Ukraina så forstår de i hvert fall litt om hva krigen handler om. Når du kommer til Norge, så gjør de ikke det engang. Så da blir det plutselig veldig alienated, hvor det blir veldig mye støy og veldig mye unødvendig kjas, som jeg ikke orker å bruke krefter på. Og i hvert fall ikke alle her Facebook-krigerne,
som setter opp et «Jeg støtter Ukraina» Facebook-bilde, og så mener de at de vet alt fordi de hadde tatt en telefon til en de kjenner i Ukraina en gang. Og så kan han sitte og krangle med meg da. Og så får jeg høre at jeg pro-russisk hvis jeg sier at ja, men Ukraina er korrupt. Ja, men vi sliter, vi har ikke det utstyret vi trenger. Ja, men hvorfor har dere ikke det, dere er i militæret? Fordi Ukraina er korrupt. Du er pro-russisk. At du våger å si det til meg, som har mistet over 100 stykker, sant? Som sitter med hjerneskader og er redd for at mannen min skal dø, og har stått ved siden av kompisene mine sine døde kropper i 10 dager, og du våger å si til meg at jeg er pro-russisk. Har det her skjedd på Facebook? Ja, det gjør det. For de har sånn krigsromantisk Disney-bilde hvor det er godt mot ondt, og Zelensky er helten og Putin er fienden, og det finnes ingenting imellom. Så hvis du sier noe negativt om Ukraina, realiteten vi lever i, som alle i Ukraina vet, da er du pro-russisk med en gang. Og da er det, de slenger alle mulige slags titler og begrep rundt seg. Det er hele woke-opplegget. Og da kjenner jeg at da har jeg lyst til å drepe alle sammen. Og så vet jeg at det er så lett for meg å kunne gjøre det. Så at jeg bare ignorerer det, og så drar jeg tilbake til fronten. Men hva er det vi ikke i Norge skjønner med krigen, Ukraina og Russland? De skjønner ikke Ukraina, for eksempel. De skjønner ikke det at det er ikke et demokratisk land. Det er et post-Sovjet-land som har slettet med korrupsjon og fattigdom og alt som hører til post-Sovjet siden 1991. De tenker alltid fra sitt norske demokratiske ståsted i sitt perspektiv, og det er veldig innsnevret. Så tenker de at ja, men jeg har sett på nyhetene, og så kjenner jeg 5 ukrainske flyktninger som har fortalt meg ting, og så har jeg ringt en venn i Ukraina, så jeg vet alt om krigen. Og så tenker de at det finnes bare godt og ondt, ingenting imellom. Og det eneste de kjenner til av krig, er det de har sett fra Gaza og Afghanistan, og lest om 2. verdenskrig. Så de tror at i det øyeblikket du kjører inn i Ukraina, så er du i krig og blir skutt etter. Og de tror at hvis du sier noe negativt om Ukraina, eller ikke negativt engang, noe realistisk om Ukraina, og noe om situasjonen vi lever under, da er du en fiende, og du ødelegger for dine egne, og du er pro-russisk, og du er ditt og datt, og da støtter du ikke krigen. Jeg er der og kjemper i krigen. Hvem som støtter krigen her? Jeg som er der i fronten, eller du som legger et Facebook-profilbilde og sier Zelensky er en helt? De vet ikke hva krig er, og de vet ikke hva Ukraina er. De skjønner ikke hvor mye vi sliter med korrupsjon og lederskap, og de skjønner ikke for eksempel at Zelensky måtte bytte ut hele kabinettet sitt for grunn av at alle var pro-russisk. Sjefen for sikkerhetstjenesten var pro-russisk, ikke sant? Generalen som er leder for hele militæret er russisk. De skjønner ikke de her tingene. Det her går utover oss, fordi vi blir sendt på håpløse oppdrag. Vi mangler støtte, vi mangler penger, vi mangler ammunisjon, vi mangler folk. Det er for lite trening på de folkene vi får, som gjør at folk dør. Alle de her tingene må vi leve og dø under. Så, men det er bare innad i Ukraina med den korrupsjonen, og så er det en haug med maktmennesker, korrupte maktmennesker i Ukraina som har tjent millioner og milliarder på denne krigen her. Ja, man må jo huske på at Ukraina har jo aldri hatt penger for denne krigen her. De har aldri sett penger. Og da er det veldig lett å bite på hele den der pengefella, hvor man bare ser seg blind på det. Og det var jo masse styre og oppstandelse med politikere som kjøpte seg sportsbiler, og ministre som ble tatt med masse millionervis av rivner i bagasjerommet som skulle gå til militæret, altså mat til oss. Og alt der har jo vært i media. Det er ikke en hemmelighet. Og det er ikke sånn at Russland er bedre, for Russland er Sovjet, men Ukraina er post-Sovjet. De er ikke demokratiske. De sliter veldig mye med alle ettervirkningene. Sånn at korrupsjon og det at det fortsatt er så mye pro-russisk innblanding i Ukraina, er jo noe vi også må kjempe mot i fronten, ikke sant? Det går utover oss, det går utover de sivile, og det går utover militæret. Og det er ikke noe å legge skjul på, for hvis vi ikke kan prate om det og si hva vi faktisk må stå i, og hva vi trenger hjelp med, så er det ingen endring. Da får vi ikke hjelp. Vi kan ikke pynte på det og si alt er så fint, vi har alt vi trenger. Da får vi jo ingenting da. Da har vi ikke sjans å vinne denne krigen her. Men hva sier disse medsoldater og elitesoldater rundt deg, og det miljøet du er i? Altså, hva tenker de om Zelensky som leder da? Jeg har ikke hørt så mye positivt. Altså, han var en skuespiller, og han ble president, og de sto mellom et enda verre valg, så de var glad for at han vant valget. Men med krigens gang så er det flere og flere som bare mistet trua på han og hans regjering da, for det har vært så mye vas, rett og slett. Det har vært
flere ganger hvor det har vært mulighet å inngå en fredsavtale, og de har nektet å gjøre det fordi de hørte på NATO, som lovde gull og grønne skoger, og ikke stilte opp med det de lovde. Er det også noe ukrainere snakker om? Ja. Altså de fredsforhandlingene, de fredsmulighetene, de er blitt forspilt, og at det ligger på Zelenskyj? Og NATO. Det er mye sinne rettet mot NATO også, som lovde gull og grønne skoger og presset Ukraina til å fortsette en krig som de ikke ga nok støtte for. Og nå først så skal de begynne å gi støtte, men nå er det nesten for sent, for nå er det ikke flere folk til å kjempe krigen. De burde ha gjort det for 3 år siden når de lovde det, eller 2 år siden. Sånn at folk er jo ikke blind for hva som skjer rundt dem. De er fullstendig klar over hva som skjer i deres eget land og regjering. De er fullstendig klar over korrupsjonsproblemene og pro-russiske problemene. Og det ser man jo også blant sivile også, hvor vi av og til i forskjellige områder i fronten er nødt til å male bilene våre og gå i sivile klær, for det er så mye pro-russiske sabotører. De forgifter drikkevannet vårt, fester granater under bilene, kapper ledninger til Starlinkene våre, rapporterer justerer artilleri for fienden til oss. Så vi er veldig klar over hva vi må kjempe for, både utenifra og innad. Det høres jo helt sinnssykt ut hvis det er så mange pro-russiske sabotasjer, korrupte folk innad i Ukraina, at Ukraina har greid liksom å forsvare seg med det, til den evnen de har gjort til nå. Det er helt vanvittig, for vi må kjempe på alle hold. Vi må kjempe mot den fienden vi har foran oss, vi må kjempe den fienden som er innad også i landet. Og det er slitsomt, men når folk ikke vil høre det uten at man er pro-russisk, vi kan aldri endre det, vi kan aldri få en forbedring på det, hvis ikke realiteten blir lagt frem på bordet og sier, hør her trenger en opprydding. For vi må fortsatt stå i det, vi må fortsatt prøve å overleve og gjøre jobben vår og redde landet, ikke sant? Men det er veldig vanskelig når man må stå i det alene. Hva tror du skjer videre? Nå er vi jo i begynnelsen av juni. I morgen er det 1. juni 2025. Hva håper du på? Hva tror du? Ja, altså det er helt klart at det ikke finnes noen militær løsning på det. Det går bare ikke. Det er ikke mer folk å hente, og alt for mange har rømt landet, sant? Alt for mange er død og hardt skadd. Det har pågått for lenge, og det har vært for mange forspilte sjanser. NATO har ikke levd opp til det de lovde. Og så er det vanskelig da å komme til en demokratisk løsning med en sovjet-diktator og en post-sovjet. Jeg vet ikke hva han er og ikke er, men KGB-agent? Zelenskyj. Nei, jeg trodde du mente Putin, sorry. Nei, Putin er helt klar diktator. Men sant, det her er et sovjetland og et post-sovjetland og 2 ledere som ikke er veldig gode på demokrati, som skal prøve å komme frem til en politisk løsning. Hittil så ser det ikke lovende ut, for ingen har lyst til å gi seg. Og det er ikke sånn krig fungerer. Altså, enten så må man bombe den ene helt ihjel, drepe til det ikke er mer å drepe, eller så må man ha en politisk løsning, men ingen er villig til å møtes litt en gang på halvveien. Putin vil ha alle 4 områdene, og ingen NATO-medlemskap. Zelenskyj vil ha alle 4 områdene tilbake, og NATO-medlemskap, og de er ikke villige til å møtes litt. Og så er det sånn at, ok, men nå er de her 4 områdene okkupert. Vi klarer ikke militært å ta dem tilbake igjen. Hva er løsningen for oss? Akkurat nå så står de bare bom fast. Så hva løsningen der er, det vet jeg ikke. Men vi har jo helt klart håpet på at det skulle ta slutt snart. Og det så jo ut som det var litt lovende når USA involverte seg. Men så kom da England og Frankrike og diverse andre og fyrte opp under krigsblussen igjen og lovde gull og grønne skoger igjen, og så har vi det gående. Hvordan opplever du at krigsviljen er i Ukraina da? Sivilt og militært? Folk er utslitt. Altså i frontlinjen så er man utslitt. Man går på 10% bemanning i de fleste enheter, ikke sant? Jeg hører alt for ofte ukrainske lagsoldater som sier at i det øyeblikket grensene åpner, så fær vi. Altså, hvorfor skal vi kjempe for et land som svikter oss? Jesus, altså, tenk deg hvor mange mennesker som allerede har flyktet, og hvor mange menn som har falt. Så skal de mennene i tillegg, altså Ukrainas fremtid virker jo helt håpløs. Ja, men som jeg prøver å si til folk også, selv om krigen er slutt i morgen, det finnes masse år med opprydding. De må rydde opp i korrupsjon, de må rydde opp i lederskap, de må rydde opp i
ruiner og infrastrukturen, og så må man huske på hvor mange tusenvis av soldater som hardt skadd, amputasjoner, eller familier som sitter uten noe finansiell støtte, fordi det så mange som drept, og uten en kropp, så de ikke erklært død. Og hvis de ikke erklært død, så får ikke familien noe kompensasjon. Ingen finansiell støtte. Og i Ukraina så det sånn at de veldig gammeldags der, da, hvor det mannen som jobber og forsørger familien, og når mannen da død, sitter kona og ungene der uten noe. Og så må man tenke på alle dem som fortsatt lever og har PTSD og alkoholproblemer og narkotikaproblemer og det som hører med etter krigen. Og dem som hjemløse nå på grunn av okkupasjon. Sånn at det kommer til å ta mange år. Bare det å rydde opp minefeltene, så vi holder enda på i Norge 85 år etter. Så det kommer til å ta tid. Virkelig. Og der håper jeg at Europa flink å stille opp da. At man liker på med etterarbeidet som har vært med å blusse opp krigen. Indeed. Og at pengene faktisk går til det det skal da. Det blir jo det som Man nødt til å ha en veldig klar... Du må være veldig organisert da, på en klar og ryddig måte, at pengene går fra A til B, at de ikke har en mellomvei, for da forsvinner det. Ja, det der blir... Og den tid, når det, altså ja, det skal jo ikke... Hvor mye, altså hvis det først kollapser med frontlinjen og sånt, altså det jo også et scenario, hvor lenge liksom det her, hvis du sier at det så utarmet, og krigsviljen også på hell, så det sånn, hva vil skje hvis dette her kollapser da? At man trekker seg tilbake igjen og vil russerne liksom begynne å gå mot Kiev igjen eller? Altså uansett hvor ille det i Ukraina så kan man trøste seg med at det alltid er verre i Russland for Ukraina post-Sovjet men Russland Sovjet så uansett hvor ille det for oss i Ukraina så har Russland det så mye verre enn oss det den eneste trøsten i det hele men akkurat deres problemer ikke våre problemer kan Europa hjelper til med. Så korrupsjon og oppryddingsarbeid og oppreisningsarbeid etter krigen kan Europa hjelpe til med. Trening av tropper, finansiell ammunisjon, alt det her kan Europa hjelpe til med, men da må man vite problemet. I stedet for å si at hvis du sier noe negativt til russisk, nei, jeg sier hva vi trenger hjelp oss, vi kan vinne krigen. Men i fronten, altså, jeg ikke den eneste som sier at det finnes ingen militær løsning. Det gjør ikke det. Hadde vi klart å ta tilbake land, så hadde vi gjort for lenge siden, ikke sant? Og man ser nå at tiden bare går, og det bare død og elendighet, og det står mer eller mindre stille. Nå har det skjedd litt i Sumi da, hvor de har begynt å ta områder i Sumi, som i nordområdene med Kiev. Og Putin har jo sagt klart ifra at hvis ikke dere villige til å komme til en enhet nå når det 4 områder, så blir det snart 5. Så vi får se da hvordan det blir, men med mindre det skjer et NATO-mirakel, så tror ikke jeg at vi har noen sjans militært på å ta tilbake noen områder med det første. Tilbake til deg da, hvordan blir det for deg å se dette her fra sidelinjen når du skal føde om 3 måneder og skal passe på en liten en? Hvordan skal du... Ja, greia at jeg aldri fra sidelinja, for at jeg aldri ute av linja på den måten. Nå for eksempel så vi opptatt hele sommeren med å gjøre en helt ny bataljon combat ready. Og vi håper jo på at vi skal rekke til Norge før en fødsel. Vi vil at det skal være norsk statsborgerskap av alle åpenbare grunner. Er det gutt, må du? Og det kan vi ikke si enda. Ok, sorry. Det skal jeg ikke grave i. Men planen at det skal være født i Norge og oppvokst i Norge. Men vi håper også på at krigen ferdig før september. Og ikke krigen ferdig for september, ok, hva gjør vi da? Vi har fortsatt karriere i Ukraina, sant? Vi har fortsatt hjem og hund og biler i Ukraina, og jeg gift med en ukrainsk offiser. Så hvis ikke krigen slutt, så ikke jobben heller slutt. Så der har vi et lite problem da. Ikke krigen ferdig for det, hva gjør vi da? Vi håper jo begge to på å være i Norge. Både jeg og han. Ja. Men vi får se hvordan det blir. Akkurat nå så må vi bare ta det måned for måned og se utviklingen med krigen. Og hjem til fødsel, ja, men hvor lenge blir jeg hjemme da? Og hva skjer videre? Når kan han flytte til Norge? Det det som Ja, det jo det mange spørsmål i ditt
ditt personlige liv, og så har du jo også vært åpen om hjerneskade. Det en spesifikk hendelse, det og eller slitasje? Jeg skulle ønske at det var en spesifikk, det var mange hjerneskader. Det har blitt bombet litt for mange ganger. Og så det jo sånn at hjernen har jo også en grense hvor mange ganger du kan ha en TBI for det tar for mye skade. Så for eksempel de fotballspillere i USA som får seg litt for mange knall i overetasjen, og så blir han gal og dreper familien sin. Det har en spesiell diagnose, jeg husker ikke hva det heter. Men jeg har blitt bombet litt for mange ganger, og det har gått hardt ut over hjernen, kraniebrudd og TBIs og hjernerystelser og det som hører med. Og bombetrykket kraftig, altså det ubehagelig. Men siste gangen jeg ble bombet, så raste et hus over meg også, og det var veldig ubehagelig. Og da fikk jeg kraftig hevelse på hjernen. Da var jeg faktisk bekymret. Da tenkte jeg at ok, nå vet ikke jeg hva som skjer i hodet mitt, men det her ikke bra. Da plutselig så, det gjorde ekstremt vondt. Sånn at hvis man bare tilter litt på hodet, så jeg kan ikke beskrive den smerten det føles. Mistet all hørsel, og plutselig da kunne jeg ikke gå heller, sant? Og jeg prøvde å springe og bare så jorda nærme seg trynet mitt og skjønte ikke hva som skjedde. Det var ingen reaksjonsevne, det tok meg ikke for en gang. Prøvde å springe igjen, og så skjer det samme en gang til, tenker jeg, hva det som foregår? Så jeg klarer ikke å forstå at jeg har en hjerneskade, ikke sant? Sikkert fordi jeg hadde hjerneskade. Men, og det ble bare verre og verre. Og den følelsen du har i hodet når det skjer, når du får en kraftig hevelse på hjernen, rett og slett, det kan ikke beskrives, men da var det kritisk. Det kan man jo dø ut av. Og etter det så fikk jeg klar beskjed om at hvis ikke du nå kommer ut av fronten, så du kommer til å dø. For hvis du får en til hjernerystelse nå, så hjernen din ferdig, den mos. For jeg har jo tatt MRI også og sett all skaden på den hvite massen. Så det går mye på hukommelse, tale, mye hodepine av og til i støytene. Ikke så ille nå som det var. Det var ille en stund, og da var sånn, man kjente av og til at sikringsboksen gikk. Da tenkte jeg, shit, får jeg hjerneslag nå? Det var en sånn helt merkelig følelse hvor du kjenner at sikringen går, og tenker, her noe som ikke stemmer. Men mye svimmelhet var det også, ekstremt mye svimmelhet. Det blitt bedre. Nå det mer på hukommelse og tale, så hvis jeg sliten, at jeg ikke har sovet riktig, og har vært mye stress og styr og kjas, så går det på talen da. Folk som jeg har møtt, soldater jeg kjenner da, det var en danske jeg møtte nå i høst, som ikke hadde sett meg på et år, og han bare, du ok? Så sier jeg, hva du mener? Måten du prater på bare ikke sånn som det brukte å være. Og da hadde han merket det, og en av kompisene mine fra USA som jobber i spesialstyrkene, han la også merke til det samme, at det mye kjas og styr og stresset, så går det på talen at det blir opphakket, henger ikke helt med, glemmer mange ord. For eksempel tourniquet, jeg vet veldig godt hva en tourniquet og plutselig så står det bare helt stille, jeg vet ikke hva det for noe. Av og til så glemmer jeg engelsk, sant? Kan ikke prate engelsk lenger, men det bare hvis jeg kjempestresset at man sliten. Begynner å bli neseblod og sånne ting. Hukommelsen, den også litt ubehagelig av og til. Landet på Gardermoen i fjor, og så ser jeg registrerer i hodet mitt at ansiktet der kjenner jeg vet hvem det der vet veldig godt hvem det der men jeg ante ikke hvem det var. Hadde ikke peiling på hva heter han, hvor kjenner han ifra, men jeg vet at jeg kjenner ansiktet der. Så det sånne ubehagelige ting da, som bare må leve med. Og så var det stor fare for hjerneslag en stund, som måtte på behandling for det. Men så lenge jeg klarer å holde meg unna bomber i fremtiden og ikke få noe hjernerystelser, så må jeg bare leve da med at jeg må være påpasselig med å ta vare på meg selv. Passe på søvn, passe på mat, at jeg ikke blir for sliten og stresset. Så går det bra, men da må jeg holde meg unna fronten da. Ja, hvordan blir det da? Greier du det? Kjipt. Det blir veldig kjipt, skal jeg si deg. Der kommer den krigsskaden inn da igjen, hvor jeg da jeg vet ikke om jeg skal forklare det, men en av mine beste venner som spesialstyrkene i USA da, som jeg jobbet med i Ukraina, jeg og han hadde jo mange ganger planer om å nå det nok.
Altså, du skal gi oss å få et normalt liv. Blant annet da jeg tenkte å flytte til Montana og jobbe der. Men måneden etterpå så er vi begge tilbake i Ukraina, sant? Og klarer bare ikke å gi slipp på det. Så det er noe som du blir avhengig, rett og slett. Hva tenker du sånn at du hadde en datter fra før, men det neste barnet ditt, altså hva liv vil du gi det barnet? For nå et trygt og fredfullt liv i Norge og USA. Ja. Det er ingen tvil om det. Og Jabari også har vært veldig klar på det at ungen vår skal være norsk statsborger og leve et godt og rent liv her. Sånn at vi vet jo at nå går vi et nytt kapittel i vente hvor vi vil få et mer normalt familieliv, og vi gleder oss veldig til det. Altså uten unger så hadde vi jo aldri vært ferdig med krig. Så ungene er jo da eneste muligheten for oss til å legge fra oss våpnene og frontlinja og si at det her er verdt det. Lea var jo 19 år og hadde sitt eget liv når jeg for i krig, og vi gikk på videregående og det som var. Hvordan håndterte hun da? At du visste kanskje ikke det? Ikke med det første, men etter det så var det er en jobb. En søstre mye pilot og reiser verden rundt halve året, jeg var på sjøen halve året, og så havnet jeg i en krig. Sånn at ungene i vår familie er jo da veldig vant til at man finner en balanse på familie og karriere. Uansett hvilken retning det går. Men helt klart det er forskjell på å ha en nyfødt og en 19-åring. Sånn at nå gleder vi oss veldig til å kunne ha en familie, og er man i spesialstyrkene så er det umulig å ha en familie og en balanse på det, kontra infanteri i fronten. Det lar seg ikke gjøre. Så nå er bare spørsmålet når slutter krigen, og hvor fort kan vi flytte til Norge? Ja. Det gjenstår å se, og det er jo dessverre ikke opp til oss. Så vi er stresset da med akkurat den delen siden han ikke kan forlate Ukraina. Er det sånn selv, hvis han ikke har vært i bildet, hadde du fortsatt ville vært i Ukraina så lenge som mulig? Ja. Jeg var jo i Ukraina før hans tid. Vi møttes jo i trelinja i fronten i Donetsk. I trelinja? Ja. Så jeg var der før hans tid, men helt klart når jeg da giftet meg der, ektemannen min, altså jeg jobber i fronten ved siden av min ektemann, hans familie er i Kherson. Vi har hunden vår i Kherson, ikke sant? Så når man da har etablert seg der, giftet seg der, har en svigerfamilie der, skal jeg bare si, ja, men drit i dere, jeg får hjem til Norge, for jeg kan være trygg. Ja, ok, kanskje russerne igjen krysser elva, og dere igjen blir okkupert i Kherson, men det er ikke mitt problem. Jeg kan ikke si det. Man kan ikke bare levne ektemannen min i fronten og si, ja, men jeg kan få hjem til Norge og leve godt, så kan du bare komme etter hvis det en gang blir fred. Det er ikke et ekteskap, det. Så vi har måttet tilpasse oss livet som det er i krig. Jeg har et spørsmål her. Jeg vet ikke om dette her det er noen ting jeg ba AI bare skanne liksom alt den fant på deg. Og så er det et punkt her hvor det står arrestordre. Men det er reelt. Er det reelt? Ja. Altså, det er ikke AI som er ute på ville veier her? Nei, det er reelt. For liksom, han har foreslått et spørsmål, sånn, hvordan reagerte du da du hørte om arrestordren fra Russland? Jeg visste det faktisk ikke, jeg var opptatt i fronten. Og så gikk det, jeg vet ikke hvor lang tid det gikk etterpå, men jeg så plutselig en artikkel på Facebook, tror jeg, og noen som ringte meg og spurte, er du i Russland? Så sier jeg, hvorfor skal jeg være i Russland? Ja, så er du arrestert. Så sier jeg, ja vel, ok. Og så fikk jeg tilsendt artikkelen da, fra media som viste meg at de hadde arrestert meg da, i absentia i Moskva, og så etter hvert da, så fikk jeg en 18 års fengselsstraff. Men det plager meg ikke så veldig. Det eneste jeg tenkte var, lurer på om det her kommer til å påvirke karrieren min i USA og Norge da. For jeg var jo fortsatt på Sameting, ikke sant? Sametingsrepresentant. Så tenkte jeg, er det lov da å være på en politiker for Norge hvis jeg har arrestordre i Russland som leiemorder? Og så måtte jeg da spørre på Sametinget, bryr dere om det her? De bare, nei. Nei, ok, greit. Og så jeg plutselig masse kommentarer, folk på Facebook og ditt og datt som hadde sett at jeg var arrestert i Russland, og da mente at jeg fortjente en norsk krigsheltmedalje. Så tenkte jeg, ok, hvis det er sånn mine folk i Norge reagerer på det, så er det helt ok for meg. Så det er altså da en arrestordre på deg i Russland for at du er en leiemorder? Ja. Ok. Så shit.
Her sitter vi og ler av det, og du gravid, og det Leiemorder, 18 års fengsel i Russland. Så det blir ikke noe ferie til deg da? Det blir ikke noe kafébesøk i Moskva på det med det første? Jeg kan fortelle deg at det blir ikke ferie på meg i Russland, Belarus eller Kina med det første. Men det helt ok for meg, for jeg har ingen plan om å dra dit heller. Men frykter du noen sånne represalier, eller at det skal skje et eller annet, altså noen sånn pro-russiske agenter eller et eller annet sånt? Nei. I og med at du har gjort deg selv profilert gjennom sosiale medier og intervjuer og... Nei, jeg tenker at hvis de kjenner meg såpass godt at de har fengslet meg i Russland og ikke gjort noe hittil, så de har såpass mange ganger sjansen i fronten også. Eneste gangen jeg var litt bekymret var når jeg var fast i Krinki og tenkte, shit, hvis noen hører på radioen at jeg er her, eller en av krigsfangene vi har rømmer og forteller at jeg er her, da er løpet kjørt. Sånn at jeg passer på at min stemme aldri var på radioen, mitt navn aldri var på radioen, og når vi hadde noen krigsfanger, så bare gjorde vi sånne her tegn til hverandre, være stille, sånn at ikke noen hørte at det var en jente der. For hører de at det er en engelsktalende jente, så er det bare en. Så da, vi tar våre forhåndsregler, altså, og er litt forsiktig med det. Det er ikke sånn at jeg går og ypper på meg og sier, hei, prøv å finne meg. Men det plager meg ikke å ha en arrestordre i Russland, altså det gjør ikke det. Så absurd. Det er som det er, tenker jeg. Så det altså jeg er litt målløs, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Nå har vi snart snakket i 3 timer, eller du har snakket i 3 timer. Du sa du hadde problemer med tale etter en hjerneskade. Jeg har ikke merket så mye til det ennå, men... Du kan merke det kanskje snart. Jeg vet ikke helt, kanskje hjerneskade går mer på det at man må dra meg ut av en bunker når jeg kan velge å ha det komfortabelt. Ja, men det står jo helt, altså jeg vet ikke, jeg føler alle sånne ord blir fattige nå, at det bare hvis jeg sier et eller annet sånt, altså det blir sånn, ja. Det bare, jeg tror bare beundringen og respekten og skrytet må bare få bli, bare sånn med øyne og kroppsspråk, for jeg vet ikke, jeg føler ordet blir litt fattige her. En smule galskap i det hele, kanskje. Ja, det er den største underdrivelsen, kanskje. Altså bare at det er litt galskap, men ja, så du er jo en helt spesiell. Jeg tror jeg aldri har møtt en sånn person som deg noen gang. Og dette er jo det mest... Er det en bra ting eller en dårlig ting? På godt og vondt. Må du bare dra hjem og tenke, hva faen var det der for noe? Men det tror jeg du vet. Jeg tror du også vet med deg selv at du er jo en helt spesiell person som både liksom finner både motet, energien og våger og står så opp for både det du visste at allerede som barn visste du hva du skulle gjøre, og også så gjennomfører du og står i det. Det er kanskje der hjerneskaden kommer inn, for jeg tenker ikke på det sånn. Jeg tenker bare at det her har jeg lyst til å gjøre, så gjør jeg det. Og så ser jeg en jobb, tenker jeg, ok, jeg ser oppgaven her, der og der, og så det kan jeg gjøre, og det her er nyttig, og så trenger de det. Og så går jeg fra A til B til C. Finnmarking er skrudd sammen annerledes enn de sør. Det er sikkert og visst. Ja. Hele gjengen er litt spesiell. Nei, men for meg så har det ikke vært, jeg tenker ikke over det i hele tatt. Jeg bare tenker at det her har jeg lyst til å gjøre, det føles riktig, og så hvis det i dag tillegg er nyttig for andre, så føles det jo ekstra greit. Så det er jo det vi ikke har snakket om. Det er vel kanskje sånn, når du er hjemme og sånt, får du noe sånn PTSD, posttraumatisk stress, eller sliter med å sove. Merker du noen til disse klassiske postkrigstraumen og sånn? Nei, altså jeg sliter ikke med søvn eller mat. Der har jeg det veldig greit. Det er verre for min ektemann. Han sliter mye med mareritt. Gjør det? Ja, det blir bare verre og verre nå, dessverre. Hva drømmer han om? Kan jeg spørre om det? Han ser alle våre døde hver gang han sover. Sånn at, og det er verre for han, fordi alle livene har vært hans ansvar. Ja. Han er kompanisjef, så alle har fulgt hans ordre. Så han har litt å slite med, og der jeg for eksempel kan prate om ting, så gjør ikke han det. Der jeg kan oppsøke plasser vi bodde, så vil ikke han se det. Så for han så er det verre der. Og han er klar over selv at han sliter med det, jeg er klar over å slite med det, men til og med for oss da, som vet nøyaktig hvorfor og hva, og som burde være forberedt på det, så blir det sånn der, shit, hva gjør vi med det? Og ingen er jo lik, sant? Alle bearbeider ting forskjellig. For meg så er det mer
når jeg kommer hjem, altså det plager meg ikke å høre artilleri og sånne ting, det går fint. Men når jeg kommer hjem, så vil jeg ikke høre slangring i dører og roping og slangring i skap og sånne ting. Det irriterer meg. Da kjenner jeg at kanskje det er hjerneskade som gjør det, på lik linje med at jeg ikke kan justere kroppstemperaturen lenger. Så jeg fryser veldig fort. Okay. Men sånne ting, da, eller en hund som bjeffer, da kjenner jeg at det bare svartner litt i hjernen min. Om det har med krigen eller hjerneskaden å gjøre, det vet jeg ikke. Men jeg kan ikke kalle det PTSD heller. Hvis man hører droner, så er det mer en reaksjon. Men vi er ikke ute av det enda, så det kan ikke være posttraumatisk. Det for oss er en vanlig reaksjon. Hører man en drone, så er det fare. Så den sitter jo i oss uansett hvor vi er nå. Det er en vanlig reaksjon for at vi skal overleve. Så jeg vil ikke kalle det PTSD. Så hvis du hører en drone her ute nå, må være en helt jævlig sånn Da reagerer man med en gang, ja. For da er vi vant til at da må du reagere, hvis ikke så er du død. Ja, ikke sant? Kanskje om 5 år, hvis det fortsetter, da kan jeg kalle det PTSD. Men sånn som det er nå, når vi enda er i krigen, så hvis ikke reagerer, så dør du. Så for meg så vil jeg si at nei, jeg har reaksjoner på sorg som alle andre når trasige ting skjer. Nå skjer det selvfølgelig veldig mye oftere for meg enn mange andre, og mer ekstremt for meg enn mange andre. Og da er jeg selvfølgelig veldig lei meg, men ikke sånn at jeg vil kalle det PTSD. Sånn at for meg så tror jeg heller det gjenstår å se da, hvordan det kommer til å være for meg når jeg faktisk er ute av krigen og havner i sivilliv. Da blir det verre. Nå er jeg fortsatt i krigen i Ukraina, så nå går det greit. Men jeg tror ikke det kommer til å gå så greit når jeg er ute av det og tilbake i sivile fullt og helt. Kanskje jeg da kommer til å kjenne mer på det. Men akkurat nå så har jeg det veldig greit, til tross for alt. Det verre for Jabari der da, tror jeg. For dette er jo sånn klassisk når vi vet, eller vår foreldregenerasjon har jo veldig mye historie fra sine foreldre som jo opplevde krigen på ulike måter, og der er det jo den gjentagende historien med bestefar eller far som muret alt inne og ikke sa et ord, ikke et pip. Blir du noe klokere på hva er liksom den optimale håndteringen av sånn som for eksempel mektmannen din? Er det liksom, skal man mure igjen og bare leve med det? Eller skal man åpne opp liksom på den moderne måten? Altså, jeg brukte stendig å være fascinert over 2 ting, og det ene var akkurat det med at de ikke ville snakke om krigen. Og det andre var at man kan se på ansiktet til folk og øynene til folk. Man har jo der 1000 yard stare og alt det her da. At de endrer seg i løpet av krigen. Og jeg må bare si at jo lenger jeg har vært i krig, så skjønner jeg at de ikke vil prate om det. For det første så er du så drittlei krig og alt som er krig å gjøre, at du hærer bare ikke mer. Altså du har fått det i vranghalsen, du vil ikke prate om det. Og for det andre så er det så mye fælt og så mye dritt du har opplevd, at du ikke vil prate om det, for da må du gjenoppleve det. Og for det tredje, hvem skal du prate med det om? For det er ingen som kommer til å skjønne det uansett. Det er ingen, du kan ikke forklare det til noen. Og da blir det mer pass enn nyttig for deg, ikke sant? Så du velger bare legge det fra deg og prøve å leve normalt og gå videre. Så jeg skjønner at de ikke vil prate om det. Men for meg, ja, det er mange ting jeg ikke prater om. Og det er mange ting jeg prater om, uten problem. Men de tingene jeg ikke prater om, det er der jeg vet at ok, der har jeg litt jobb å gjøre. For de sitter så hardt i at det må jeg bare bearbeide en stund. Men det vil jeg kalle en normal sorgprosess, tror jeg. Og så når vi er så opptatt med det hele tiden, og alltid er i fronten, alltid er på oppdrag, alltid jobber, så vil det ta en stund. Og når det alltid er så mange nye fæle ting som skjer, så vil det ta en stund. Og det synes jeg er helt ok. Har man vært i en krig, så gir jeg meg selv tid til å bearbeide ting også, uten at jeg stresser med det. Sånn at jeg tror det egentlig bare handler om at jeg er veldig bevisst på meg selv da, og jeg er bevisst på hva som er sunt og ikke sunt. Og at jeg synes det er helt ok å være lei seg av og til, og jeg synes det er helt ok å måtte bearbeide ting. Men jeg er også veldig klar over at det er ting som har endret meg, og at det er ting som kommer til å sitte i meg resten av mitt liv. Og sånn combat stress for eksempel. Man har et eksempel da hvor Jabari valgte å, altså vi hadde 1 drept og 1 hardt skadd på en frontlinjeposisjon, og fikk beskjed av ledelsen om å bare drite i det, for det var for farlig for oss å gå inn. Så velger Jabari å drite i den ordren og redde han vi hadde som var skadd, og kroppen til våre døde. Det her var et nesk i fjor høst. Så han tar en av sjåførene våre, Vadim,
og sier du nødt til å kjøre, vi skal færre og hente dem. Jeg lar dem ikke ligge der. Og da må de da kjøre mens de blir skutt etter, og dekkene sprenges, og det som var, og Jabari bak i planet på Hiluxen vår, og lemper om kroppen til en av våre døde, og han hardt skadde, mens de blir beskutt, sant, og holder på å dø selv, og så bare legger ut derifra. Når han da kommer frem til basen vår, ikke base, da igjen, så reagerer Vadim da med combat stress, som vi kaller det for. Han spyr, og litt shaky, og litt sånn her, sant, det sitter i han. Sånne ting, det tar tid. Så etter heftige oppdrag, så det vil ta tid. Etter Krinke for eksempel, så var jeg kan ikke huske at jeg noensinne har vært så på trynet som jeg var da, men da visste jeg at jeg var på trynet, og jeg visste hvorfor jeg var på trynet, og det var helt ok å være på trynet også. Det var helt reelle grunner for det. Så da, i hvert fall 3 uker, hvor jeg ikke klarte å sove, og ikke visste hvor jeg var i verden, og satt oppe hver eneste natt og bare kjekk i veggen og skreik og var helt gåen. Men da hadde det også vært gjennom helvete og helt ekstreme ting da. Så det tok like lang tid for meg å komme på beina igjen etter det som jeg var fast på det oppdraget, på å si det sånn. Og da det eneste gangen i hele mitt liv hvor jeg faktisk vurderte sovemedisiner, for jeg bare taklet ikke, jeg klarte ikke å sove, og hjernen min bare kjørte rundt, spant seg selv rundt. Sånn at det den eneste gangen hvor jeg tenkte at shit, nå er du ille ute, hvordan kommer du ut av det her? Men så lar jeg det bare gå. Altså, jeg lar meg ride selv ut, for jeg vet at det er ok. Og etter det da, så blir det mer sånn, det kommer i bølger, sorgen og minner og altså det er samme som folk i vanlig tilstand, hvis de har vært i en trafikkulykke, eller har mistet et familiemedlem til kreft, eller et hus brent ned, så er det kjempetraumatisk for dem. Og de prater om det i årevis, og de er lei seg og trygge av det, og det er ikke måte på. Mens vi da har om igjen så mange ekstreme ting som vi må bearbeide. Sånn at helt klart, du kan sitte og kjøre bil en dag, og så plutselig kommer det et minne opp, og så blir du lei deg, og så er det ok. Dagen fortsetter, og du fortsetter, du kan skrike litt, og så går du videre. Ja. Men på oppdrag så er du bare fokus på det du skal gjøre. Da gjør du jobben din, og så kan du bearbeide det etterpå. Og i ettertid da får man se hvordan det blir, men som jeg sa, frem til vi har fått kroppene til våre døde hjem, så er jeg aldri ferdig med det. Så får jeg heller se hvordan jeg takler det da. Hva vil du sagt til noen som vurderer å gjøre som deg? Ja? Ikke gjør det. Det vil jeg sagt. Altså, uansett hva folk har lyst til å gjøre, så er det deres valg da. Hvis de har lyst til å være pilot, så gjør de det. Har de lyst til å være soldat, så gjør de det. Men vær veldig klar over hva det går inn i da. Sørg for at du har de rette folkene rundt deg. Det er alfa og omega. Har du feil company commander, eller du har feil lag, da er løpet kjørt for deg. Det er samme som å ha en dårlig sjef i en værjobb. Da blir det en veldig utrivelig hverdag. Og hvis du da har livet på spill, så blir det ekstra utrivelig. Så sørg for at du har gode folk rundt deg, uansett hvor du er, så går det greit. Ja. Vi skal ta et siste spørsmål. Nå har vi snart 3 timer, og talen din er jo, faen meg, hører jeg er jo hes. Du er jo fortsatt klar i tale og i hodet, mens jeg er jo nesten... Jeg spør legen om det samme, du. Ja, dette her er det tror jeg er en av de episodene jeg kommer til å huske best en dag, hvis dette her skulle ta slutt. Så dette har vært helt utrolig. Jeg må bare si det. Jo takk, det var hyggelig at vi endelig får det til etter mange forsøk. Ja, det skulle jo mangle. Jeg tenker som alt mulig annet, at det skjer det, så skjer det. Det er med en som er av en eller annen grunn, så jeg måtte finne ut av, som kanskje som det jeg ville finne ut av, hvorfor er du på frontlinjen i Ukraina? Og da fikk man prate 3 timer om det, og så fikk vi det endelig til. Det er bare stor takk til alle på veien til alt med å høre på sånt også, som sikkert sitter i klistret nå. Så... Jo, takk for at jeg fikk være med på det her og dele med mine egne folk. Det er alltid fint å være... Jeg skal ikke si at det er alltid fint å være hjemme i Norge, for jeg blir veldig stresset når jeg er i Norge, men det er alltid fint å være med mine egne i Norge. Ja. Hva vil du at
hva vil du at folk skal vite som ikke kommer frem? Da må det bare bli i mediene, for det er den eneste, og kanskje også sosiale medier, sleng på det. Hva er du vil at folk skal vite som ikke kommer frem i sosiale medier og vanlige riksmedier med det som skjer i Ukraina? Hvis jeg hadde kunnet sagt en ting, altså, jeg har sagt mange ganger, jeg skulle ønske jeg bare kunne livestreame til enhver tid at folk skjønner virkeligheten vi lever under. Altså, da hadde ikke jeg trengt sosiale medier, jeg hadde ikke trengt noe. Folk hadde sett, det her er hverdagen vår, det her er det vi trenger hjelp med, sånn her kan dere hjelpe oss. Så hvis det er en ting jeg skulle ønske at folk visste da, så er det hvor mye vi trenger den hjelpen fra privatpersoner. Altså, en person kan hjelpe oss ufattelig mye. Og det har vi sett gang på gang i denne krigen. Og B, hvor viktig det er at det går gjennom riktige kanaler. Altså, hjelper man frontlinjeenheter direkte, så kan man være trygg på at pengene blir godt brukt, og du redder liv. Men hvis du går gjennom organisasjoner, da kan jeg ikke love deg at det er valuta for pengene, at det går dit det skal. Sånn at jeg skulle ønske at folk hadde mer riktige kanaler til enhetene, til frontlinjeenhetene direkte, at de kunne bidra der, og at de ikke gir opp enda. Jeg vet at folk er lei, og det er over 3 år siden krigen startet. Men man trenger det like mye nå som vi gjorde for 3 år siden. Så jeg håper at folk vet hvor mye vi trenger hjelp deres, alle og enhver som kan hjelpe litt og mye, og at de da velger å hjelpe direkte. Det er det som er det viktigste for oss. Good. Det får bli siste ord, så skal du få lov til å komme deg videre til neste fly. Neste fly. Håper jeg neste podcast. Nei, men du, god reise videre, og hygg deg så godt du kan i de dagene du er hjemme i Norge, og lykke til med fantastisk eventyr som ligger foran i magen din der da. Jo, takk for det. Jeg skal ikke si at jeg er veldig... Jeg gleder meg til å ferie hjem til Finnmark, selvfølgelig, men en uke med politikk, det krever litt av meg akkurat nå. Det skal jeg ærlig innrømme. Ja. Men det kommer en forsvarssak opp denne uka, så det gleder jeg meg til. Ok. Altså rikssikkerhet. Så det er mitt felt. Ja. Og så får vi bare se hvordan sommeren utvikler seg. Her får du i hvert fall åpen dør. Velkommen tilbake når som helst, hvis du har lyst til å ta en prat igjen med psykolog Wolfgang. Neste gang får jeg håpe det blir med Prosecco da. Ja, neste gang. Ja, det får jeg tenke sånn der, her er jo kjøleskapet og alle rettigheter med sprit og øl, så gjerne Prosecco Ukraina, det er en fin kombo. Ja, jeg er kjent for Prosecco, skjønner du. Er det det? Ja, det er Prosecco i alle retninger. Du drikker med under bordet, det er som finnmarking sikkert. Ja, det vet jeg ikke, men nei, neste gang blir det Prosecco. Kanskje Jabari får være med det neste gang. Det høres ut som en bra avtale. Ja. Ok, takk skal du ha for praten. Selv takk. Lykke til videre.